Hjertelig velkommen skal dere være til studio direkte her fra Bildøy, Bibelskolen på Sotra. Og med meg her så jeg redaktør da, vår kjære venn Ystebø, Bjarte Ystebø. Og Bjarte, dette en stor dag, for det 20-årsjubileum for da Norge i dag. Ja, det fantastisk at vi står her etter 20 år. Det var ingen som trodde på oss, hverken de som ville oss vel eller de som ville oss ondt. Ja. Og i dag skal vi hedre noen av de som var med og startet dette med store personlige omkostninger. Og sa vi vil bygge denne bevegelsen, vi vil satse på Finn Jarle Sele. Og resultatet ser vi her i dag, så det en stor dag for oss. Det en kjempestor dag. Og hvor mange abonnenter har dere? Ja, vi har nesten 12 000 abonnenter i registrert opplag. Ja, men det jo mange, mange flere som påvirkes av denne avisen. Ja, definitivt. Regelen jo at du kan gange antall lesere med 3, sånn at vi har jo da over 40 000, eller nesten 40 000 lesere, pluss at vi har når ut gjennom Visjon Norge og på TV og så videre, og så har jo vi vist at vi virkelig påvirker nasjonen med denne bevegelsen, som vi begge en del av. Nettopp, og det fra statsminister til mann i gata. Absolutt, absolutt. Så. Og mottoet deres, det jo taler der andre tider. Ja, sånn det. Og sånn har det vært i 20 år, og sånn skal det være de neste 20 årene. Og i kveld så har vi med oss da familien Kringlebotten, har vi ikke det? Det har vi. Som leder i lovsang. Da setter vi over til dem, og så tror vi på en herlig, herlig kveld i kveld. Men hjertelig velkommen til Bildøy, til Norge i dag sommerstevne og til vårt 20-års jubileum.
Er det noen som synes det er bra at vi feirer 20 år i dag? Det var ikke mange som trodde at dette skulle skje. Hverken de som ville oss vel, eller de som ville det motsatte. Men her står vi 20 år senere, og i dag har vi generalforsamling, vi kaller jo det for det, og i år så lever det virkelig opp til sitt navn, for vi har noen av de fremste generalene iblant oss i år. Så vi skal komme litt tilbake til det senere. Men hva synes dere om familien Kringlebotten? Vi stiller med forsterkninger. Dette er jo da ikke bare Johannes og Sissi, som vi kjenner veldig godt, men også døtrene, og litt forskjellig. Bjarte sitter der, og så har vi Kristine, og så har vi Cecilie. Sissi står der, Rune, Johannes, og på trommer, Andreas. Så vi er veldig fornøyd med at vi kan være sammen på denne måten, og nå skal vi høre litt mer fra de, og så ruller vi i gang med en flott og veldig, veldig innholdsrik kveld her på bildet. Vær så god. Vi fortsetter med en fantastisk sang, synes jeg, og den må du være med og synge på. Den heter «Hyll deg, frelser og forsoner», for det er jo akkurat det Jesus er. Hyll deg, frelser og forsone, verden kroner deg med tårne. Du ser hva jeg har i sinne, tårnekrans og korset vinne. Gi meg der for kraft og mot. Hva har deg hos Gud bedrøvet? Og hva elsker du hos støvet? Så du tok vår plass i døden, for du så den store nøden, ga deg til oss fullt og helt. Kjærligheten, hjerteglødden, ble forstand for selve døden. Gåte gjør det frelser av din nåde, vær meg nær når synden frister, ta min hånd når hjertet brister, si vi går til paradis. Ja, tusen takk igjen til den utvidede familien Kringlebotten med venner,
som er her hos oss i år igjen. Ja, det er fantastisk å være sammen på en sånn anledning. Som sagt, det var ikke alle som trodde at vi skulle feire 20 år. Det var faktisk noen som trodde at dette skulle være over julen 1999. Og gikk ut og sa det i et medium, men Gud ville det annerledes, får vi si. Og vi er bare veldig ydmyke og takknemlige, fordi at han har holdt oss oppe gjennom alle de brottsjøer som har kommet. Og veldig, veldig dypt takknemlig til kristenfolket som ville denne avisen. Fordi at når vi startet opp, eller Finale startet opp med noen nære medarbeidere, så hadde vi bare noen telefoner og begynte å ringe rundt. Og den responsen som vi fikk når Norge i dag ble født, den tror jeg ikke det er maken til i norsk pressehistorie. Og her er vi altså i dag. Så det er en stor dag for oss, så vi gleder oss veldig over det sammen med dere. Jeg kan begynne med et par ting som jeg vil nevne her. Vi har bøker til salgs på stendene våre her ute. Hva er et menneske verdt? Er å få kjøpe på Visjon Norge-stenden. Evolusjon og rasebiologi i et historisk perspektiv. Kjempeinteressant. Så har vi den siste boken i Svar 8-serien. Den kan du få med deg. Disse svarbøkene er jo blitt veldig, veldig populære. Veldig mange som har de. Og det er bøker som Norge i dag utgir om Israel med diverse bidrag fra forskjellige. Så den er også fersk fra trykken. Og så har vi denne her da, som jeg må innrømme at jeg personlig er veldig stolt av. Dette er Oslo Symposium 2019. Og det er altså samlingen med alle talere fra Oslo Symposium. Og den kom fersk fra trykken her i forrige uke. Så den bør du få med deg. Også du som sitter hjemme kan ringe inn og bestille den. Så får vi sørge for at vi får spre denne boken rundt omkring. Og det er en flott bok som du kan ha liggende på stuebordet, og som kan være en innledning til gode samtaler når du har folk på besøk, om hvilket land vi virkelig vil at Norge skal være. Og de velsignelser som Gud har gitt oss. Så det er flott. Vi har kalt dette for en generalforsamling, og det handler jo først og fremst om at dette er aksjonærenes møte, så vi har en egen formell generalforsamling her når vi er sammen på Bildøy. Men i år så er det som sagt sånn at det har dobbelt betydning. For når jeg ser listen over de som skal tale her eller si noe her i kveld, så er det faktisk bare generaler. Og vi har altså Mark Sartin skal opp hit, Frank Søgaard skal komme hit, Jan Hanvold kommer opp hit, Kjell Furnes kommer opp hit, og Steinar Harila kommer opp hit. Så det blir en fantastisk innholdsrik kveld som vi gleder oss veldig til. Men så er det da han som vi får kalle for hovedgeneralen i kveld. Han heter Finn Jarle Sele, og jeg vil at du skal komme opp hit sammen med Anita. Ja, vi må gjerne reise oss og hylle de med en skikkelig applaus. Det er helt utrolig det pågangsmotet som dere to i fellesskap har vist. Den gründerånden som du, Finn Jarle, først og fremst viste når dette ble til. Men vi vet at det er noe som hele familien har stått bak i flere generasjoner. Vi var vantro, men... Ja da, det er en historie bak det hele som vi har fortalt litt om, og som du kan lese mer om i Norge i dag. Men vi vil i hvert fall bruke denne anledningen til å takke dere, både fordi vi er jo en del ansatte i avisen som har fått lov til å jobbe med dette her, og har det som levebrød. Det er ikke noen liten sak, bare det. Men først og fremst så har det vært med å gi mot og inspirasjon til kristenfolket. Så vi vil gjerne hylle dere med denne blomsterbuketten her, på 20-årsdagen for Norge i dag. Og så er det sånn at disse to, de er evig unge. Sånn at de har tenkt å være med i denne businessen veldig lenge, og det er vi veldig glad for. Og så håper vi at dere vil fortsette å omslutte de og staben i Norge i dag med forbønn og støtte. Og når vi kommer sammen her på Bildøy, så mangler de ikke på gode ord. Det betyr veldig mye. Og vær litt ekstra raus med disse to som har stått i front i 20 år, når du treffer de i gangene her på generalforsamlingen. Så det, i første omgang var det det vi ville si.
Jeg vet dere gjerne vil ha mikrofonen, får han ikke? Nei. Men nå skal vi høre fra dere litt senere, så tusen takk. Vi får høre litt mer fra Finn-Jarle helt mot slutten av kvelden også. Så vi har hatt det store privilegium at vi har fått ha et samarbeid med Mark Sartin i mange år her i Norge i dag. Og vi startet for noen år siden det som vi kaller for bønn for alle. Og det er ikke noen liten sak. Vi konsentrerer oss primært om å drive avis i Norge i dag. Og så har vi sånn at vi havner bort i andre ting, og så må vi passe på at vi konsentrerer oss om det som er hovedoppgaven vår. Men så kom denne visjonen som vi ikke kunne slippe, nemlig at vi skulle be for alle i Norge ved navn. Og det er jo en visjon som er så stor at det er nesten sånn at det måtte komme fra Gud. Og vi kjempet litt med det der i et år, og kanskje to, fra Mark lanserte dette for oss. Og så skjedde det virkelig at vi fant en måte vi kunne gjøre dette på. Og nå skal vi gjøre noen endringer til høsten, sånn at vi tar med oss listene nå. Dette blir siste gang vi sender ut lister for bønn for alle. For ettertiden så beholder du den listen du har. Og så utvider vi bønneaksjonen til å inkludere enda flere, sånn at vi kan ta med oss bønneemner og forskjellige måter, sånn at vi skal vokse denne bevegelsen fra 5 000 til 10 000. Men da vil jeg invitere Mark opp hit, så kan han komme hit og fortelle litt om årets aksjon. Well, it's fantastic to be here tonight, isn't it? Det er fantastisk å være her i kveld, ikke sant? You know, I feel like I need to sing happy birthday or something. Jeg føler nesten som jeg burde synge happy birthday. Happy birthday. It is a fantastic time of celebration. Det er en fantastisk feiring, en høytid. I was thinking this afternoon, what exactly is it that we're celebrating? Jeg tenkte i ettermiddag, hva er det egentlig vi feirer? And we might say very quickly, well, we're celebrating the 20th birthday or the 20th anniversary of Norgedag. Og så tenker vi veldig raskt, ja, vi feirer jo 20-årsdagen til Norgedag. And that's a good and simple enough answer. Og det er jo et enkelt svar og et godt svar. But I want to suggest to you that we're celebrating something that's even bigger. Men jeg vil antyde for dere her i kveld at vi feirer noe som er enda større. And so if you will allow me, I want to take our minds back to kind of maybe a thought or two about what we really are celebrating here. Men jeg tenkte jeg skulle ta dere med på en tanke om hva vi egentlig feirer her i kveld. The first thing that I would say is this. We are celebrating a vision that has been kept alive and fresh for over 20 years. Det første jeg vil si at vi feirer en visjon som har vært holdt levende og frisk i 20 år. You see, it was the vision that birthed Norgedag. Det var jo visjonen som fødte Norgedag. And it's the vision that is the muscle and the backbone behind the paper that you see. Og det er visjonen som er muskelen og ryggraden i den avisen som so du ser. So tonight we're really celebrating a vision. Så i kveld så feirer vi virkelig en visjon. So it's important to understand this vision has been kept vital, it's been kept alive and healthy for 20 years. Det er viktig å huske på at denne visjonen, den har vært holdt levende og livskraftig i 20 år. Another thing that I would want to say is this, is that we are celebrating tonight a vision that has been faithfully stewarded for over these 20 years. Og det andre vi feirer er at vi feirer en visjon som har vært voktet i trofast i disse 20 årene. The fact is that if you were to go back in the 20-year history, you would find that this vision has been hammered out, it's been cautiously maintained and carefully ordered for all of these years. Hvis du ser tilbake på Norge i dagens historie, så vil du se at denne visjonen, den har vært utmeislet, og den har vært passet på, og holdt ved like i alle disse 20 årene. So it's a great vision that's been kept alive. Så det er en stor visjon som har blitt holdt i livet. And it's a great vision that has been carefully stewarded. Og det er en stor visjon som har blitt voktet vel. Now those two concepts alone are huge
on the demands that it takes for those who serve the vision. Och de två tingene, de stiller veldig krav til de som holder I visjonen. Visions don't live on their own. Visjoner lever ikke på egen hånd. They require a lot of fuel and energy. De krever mye drivstoff og energi. They require the heart and the soul of a man. De krever en manns hjerte og sjel. And we see the man and the woman, the couple that have invested all of these years in keeping this vision vital. And in stewarding it in a proper way. Och vi ser mannen och kvinnan, det paret som har hållit den här vision vital och styrt det och vaktat det på en god måte I alla dessa åren. There's something else that I think is as big as these two. Och det är en ting till som är lika stort som dessa två. We are celebrating a vision that began small and became big. Vi firar en vision som började smått men som blev stor. You know, the last week or so, Fignon and I have had the privilege of riding together, traveling some different churches in the Bergen area. Den siste uken så har Fignon og jeg fått reist rundt I menigheter her I Bergensområdet. And I have thoroughly enjoyed our conversation during these car rides. Og jeg virkelig nytt våre samtaler på disse bilturene. And I've also looked forward to our times at McDonald's afterwards. Og jeg har sett frem til at vi skulle gå på McDonald's etterpå. And we have talked about this vision and what was behind it. Vi har snakket om denne visjonen og det som lå bak den. And I heard the story about how it began small. Og så fikk jeg høre historien om hvordan det begynte I det små. You know, a lot of times we don't want to join a small vision. We want to be a part of a big vision. Av og til så vil ikke vi være med på en liten visjon. Vi vil bare være med på en stor visjon. But someone has to be trusted with the seeds of a small vision. Men noen må betros det lille frøet som en liten visjon er. In order for it to become a great vision. For at det skal bli en stor visjon. We celebrate a great vision tonight. Vi feirer en stor visjon I kveld. 20 years. 20 år. But I remind you, it had small beginnings and has been faithfully stewarded to become. Men jag vill minna dig om att det var en liten begynnelse och den har blivit voktet trofast för att bli det den är idag. So if we were to actually take a look at this, we would realize that we're not just celebrating a vision, but we're celebrating the people that it was entrusted to. Så vi firar inte bara en vision, men vi firar också de människorna som blev betrodda denna vision. Now that obviously begins with Fignon and Anita. Det började upplagt med Fignon och Anita. And they have carried the lion's share of the burden across these years. Och de har borat den tyngsta burden genom dessa åren. But others have joined and been a part of this vision across the years. Men andra har kommit till och blivit en del av visionen genom åren. So this vision is not just about them, it's bigger than they are. Men visionen handlar inte bara om dem, den är alltså större än dem. And they have carefully chosen and invested this vision in other people and entrusted it to them. Och de har nöje utvalt och investerat visionen I andra och gett dem tillit. My mind goes back to 1 Chronicles. Min tanke går tillbaka till första krönikan. Chapters 11 and 12. Kapitel 11 och 12. We don't go there very often, but if you did, what you would learn is this. Men hvis du gikk dit ofte, så ville du lære følgende. That before David was really a great king, at før David var en stor konge, God began to send men around him to build the government of his kingdom with him. Så begynte Gud å sende folk I hans vei som kunne bygge riket rundt ham. We think about David being a great king, but David was only a great king because he had great people around him. David, vi tänker vi på som en stor konge, men han var ju bara en stor konge för han också hade folk runt sig. But you need to understand, they didn't arrive great. Men de var inte stora när de kom dit. They arrived like most of us arrive, pretty ordinary. De ankom sånt som de flesta av oss gör, ganska ordinära. In fact, if you would study this, you would find out that God sent David ordinary men. Hvis du studerer dette, så vil du se at Gud sendte David ordinære mennesker. And he made mighty men out of them. Og han gjorde mektige menn av dem. You know, that's the way visions are sometimes. When we join them, they seem like small visions, and we're ordinary men. Når vi ser visioner, så ser vi dem som små visioner, og vi ser oss selv som ordinære mennesker. But the men and the women grow with the vision. Men män och kvinnor, de växer samman med visionen. And that's happened with Norge idag. Och det är det som har skett med Norge idag. Another thing I noticed about this that we learned from this passage is that
God brought men and women who were willing to be a part of a team. Det andre jeg ser I denne teksten at Gud brukte folk som var villige til å være en del av et lag. Now this is huge. Og dette en stor del. Because most people do not want to be a part of a band. De fleste vil ikke være en del. They want to play solo. De fleste vil spille solo. They want their own instrument. They want their own record label. De vil ha sitt eget instrument, sitt eget plateselskap. They want their own contract, their own gig. Sin egen kontrakt. They don't want to share the billboard with anybody else. De vil ikke dele oppmerksomheten med noen. They're all in it for themselves. De der bare for sin egen del. And it's really hard to find people who are willing to commit to a team. Men det vanskelig å finne noen som villig til å bli en del av et lag. There's enough pride that's in us, I think, from birth that we just like to be a part of something ourselves. We want to do it ourselves. Stolthet som I oss helt fra fødselen av, så gjør at vi helst vil være en del av noe, være det selv. Hear the voice of my little boy saying, "Do it myself, daddy." Jeg kan høre min egen sønns stemme som sier, "Jeg vil gjøre det selv, pappa." But big visions require teams. Men store visioner krever et lag. Big visions require teams. The next thing I see is this. God brought men who were willing to go to the wilderness. There was no palace. Det var ikke noe slott. All those government offices weren't there. The temple wasn't there. None of that stuff was there. Det var ikke noe tempel der. Det var ikke noe kontor der. When these men showed up, they showed up in a wilderness, at a stronghold, where men were hunkered down to save their life. They were restricted. That's kind of like the beginnings of Norgedag. You look back at the beginnings of the vision. Det var som begynnelsen med Norge I dag. Du ser tilbake på visjonen. It wasn't a great day on the calendar. Så var ikke det en stor dag I kalenderen. It included job loss. Det var noen som mistet jobben. It included praying about God. What are we going to do now? How are we going to make it? Det handlet om å be, hva skal du gjøre nå, Gud? There were small beginnings in a wilderness. Det var små begynnelser I ødemarken. But here's the deal. Men her det gjelder. Unless we're willing to join small visions in the wilderness, hvis ikke vi villige til å være med I små visioner I ødemarken, we are never likely to be a part of a big vision. Så blir vi heller aldri del av en stor visjon. So we're celebrating a lot tonight. Så vi feirer noe stort I kveld. We're celebrating a big vision. En stor visjon. God sets one before us all. Gud har satt en foran oss alle. Something that's bigger than we are that we can get behind and invest our life in. Noe som større enn oss, så vi kan stille oss bak og investere I. Everyone in this room has such a vision set before you. Har en sånn visjon foran seg. So what do you do with yours? Hva gjør du med din? It's great to celebrate together. Det godt å feire sammen. Flott å tenke på at akkurat nå så det faktisk sånn at vi kan høre, det sang I himmelen. Og akkurat nå så går det et folk ifra nød og strid, fra lidelse til evig fred. For det går en vei mot fremtiden, og det den vi må holde fast på. Og passe på at vi ender der vi skal I himmelen og sånn. So
to av de som har betydd mye for Norge I dag, Frank Søgaard og Jan Hanvold. Og Frank Søgaard, han samarbeider vi med gjennom et flott samarbeid I M40 som han leder. Og på så mange flotte nivåer, han hjelper oss med bøkene våre, han hjelper oss med symposiet, og I det hele tatt mye. Og samarbeidet med Visjon Norge, det velkjent, og vi skal høre fra de begge. Men da gir vi ordet til deg først, Frank, og så kommer Jan opp etter deg. Vær så god. Si at jeg ønsker jubilanten alt vel I de neste 20 årene. Og jeg litt skyldig her jeg står, for jeg var en av de som sa veldig sterkt at den avisa Norge I dag, den kommer til å gå dykken ganske fort. Jeg har et spørsmål til dere I salen. Det første nummeret, hvilken måned var det første nummeret gitt ut I starten? Nei. Her står det juli. Her har vi en bok som fantastisk, men før jeg sier noe om den, så vil jeg si så her. Viggo Wilhelmsen I Korint. Han skulle vært her I kveld. Og jeg snakket med han på telefonen, og han sier du må hilse så mye, og jeg håper at Norge I dag blir lagt ned. Salen reagerte ikke. Det menig for de som tier, de samtykker? Neida, Viggo han ønsket avisen alt godt. Jeg var altså en som sa at den avisen kommer ikke til å overleve. Og derfor det veldig underlig at jeg står her I dag med hele den første årgangen innbundet. Og det jeg stolt av, for det jeg gjort I menigheten vår I Oslo. Vi har fått en glede at vi har samlet for Norge I dag alle årgangene fra starten og til og med her jeg står I dag. Du kan få kjøpe den boka hvis du heldig her. Det kun 25 eksemplarer på den, av denne som finnes der ute. Hvert eneste nummer finnes her, og tenk å ha den I hylla si. Og den koster 400 kroner. Men det en av disse bøkene som koster 1000 kroner. Og det den eneste boka som har signaturen til Anita og Finn Jarle Sele. Det det eneste. Den det bare 25 eksemplarer av, så dere bør virkelig gjøre hva dere kan for å kjøpe den. 400 kroner, men hvis en vil gi 1000 kroner, så har de da signaturen til de to. Og den her, den så interessant for hver eneste forside. Fra det første nummeret hvert år finnes innbundet her. Der kan dere se hvordan forsidene har forandret seg. Og hvordan de ser ut, pluss at I tillegg får dere lederen til hvert eneste første utgave hvert år. Den koster 350 kroner. Nå det sånn at jeg synes jeg har fått skyld av for mye I livet. I disse dagene det 60 år siden jeg gikk ut av folkeskolen, og hvis det var tyggegummi I låsen på skoleklasserommet, så fikk jeg skyld av. Og vi skal marsjen etter læreren, satt fast I gulvet, så fikk jeg skylda. Og ved tilfelle så fikk han ikke opp skuffen på skrivebordet sitt, hvor han hver morgen la I en lommeboka. Han fikk ikke den opp, for den var limt igjen. Og jeg fikk skylda. Jeg har ikke skjønt det der. Men jeg skjønte noe den gangen, det var noe som heter kaskolim. Jeg har dessverre ikke det med meg. Og nå skjønte dere kanskje at det var jeg som hadde gjort det. Jeg har dessverre ikke det med meg, men hør en sak. Du skal ikke ha lim I lommeboka di, eller I lomma di, I dag, når du går ut for å kjøpe disse bøkene. Da skal du ha åpen lommebok, og så skal du presentere for deg selv at nå jeg eier av den sånn og slik. Og vi kommer til å leite etter deg, skjønner du, hvis du ikke har kjøpt den der. Vi kommer til å prikke på hver eneste en som går ut dørene her, uten at de har den I handa.
Så nå skal dere være veldig forsiktige. Vi er ikke så seie og problematiske som kemneren. Lille Per, han åpnet døra en dag, og så sånn kemneren stod der. Og hadde masse papirer med seg. Så sier han, kemneren, du er pappa hjemme? Nei. Men mamma da? Nei, hun gjemmer seg i kjelleren sammen med pappa. Og det nytter ikke å gjemme seg nå, godt folk. Disse to bøkene skal det være tomt av der ute før dere går. Og la meg høre, og la meg se, er det noen av dere som ikke vil kjøpe boka? La meg få se. Rekk opp handa dere som ikke. Der er det en som ikke vil kjøpe, men da er du heldig, for det er ikke nok bøker til alle sammen. Så godt folk, vær oppmerksom på en ting. Det her er historie. Det er Norges historie. Og det er en historie som kommer til å velsigne med ordene som står her, Norge, i mange år fremover. Når jeg blar i disse bøkene, så er det en ting som jeg merker meg. Det skrives ikke et vondt ord om en eneste person. Det skrives ikke noe vondt om noen menighet eller organisasjon. Det er en positiv bok som forteller om et positivt evangelium. Og det er noe som jeg er stolt av å ha i stua mi. Det er noe jeg er stolt av å ha på kontoret. Fordi dette forteller om det som Viggo Willemsen nå er med på nede i Korint, hvor de sikkert leser 1. og 2. Korinterbrev. Og vi kommer ikke i mesterskap med tale og så videre, men i ånds- og kraftsbevis, der har du innholdet. Dette er med å høyner alt som har med kristenheten i Norge å gjøre. Så du som er så uheldig at du har litt kaskolim på lomma di og sperrer for lommeboka når den skal opp, eller du kvinne som har i veska di, husk på at den der skal opp, og så skal den tømmes. Og du kan gjerne betale for to bøker og ta med en hjem til kona di, så har dere en mer å se i. Men fra det ene til det andre, for å være litt ærlig. Har jeg vært uærlig? Nei. 3.16 stod det der jeg har. 3.16 igjen, det er Johannes evangelium det. Hør en sak. Det at vi er her i dag, det er noe ganske spesielt. Det er ikke bare 20-årsjubileum. Det er ikke bare bøker som presenteres. Det er ikke bare venner som møtes. Men vi er ett i Kristus Jesus. Vi tilhører ulike organisasjoner, ulike båtlag, men vi har ett hode, og det er Kristus. Og når vi nå tenker på de forferdelige tilstander vi har i Norge i dag, så er det mer enn urovekkende. Som jeg fortalte i dag morges, inne i forum, når vi kan lese i svenske aviser at pinsebevegelsen i Sverige har ansatt sine to første homofile pastorer, da begynner det å rakne både her og der. Når vi ser en organisasjon som heter Ekumenia i Sverige, metodistene, baptistene og misjonsforbundet har gått sammen og blitt enige om et vigselskompromiss, hvor et av punktene er at mann og mann kan gifte seg med hverandre, kvinne og kvinne. Altså det gripes ting inn i menighetslivet, inn i hjemmene våre. Vi blir mer og mer utslitt av den åndskampen vi står i, men vi skal vite en sak. Vi har en med oss, og det er Jesus Kristus. Vær stolt av at du er virkelig konservativ. Vær stolt av at du er fundamentalist. At du har et fundament å stå på. Og da avslutter jeg igjen med det her. Gratulerer så hjertelig med dagen. Gud signe dere. Halleluja. Skal vi alle stå opp? Og Finjalo og Anita må komme hit. Halleluja. Vi er så takknemlige til dem. Og nå har vi jo sunget da Happy Birthday. Og det er veldig bra. Skal vi ta den en gang til?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Norge I dagen. Happy birthday to you. Amen. Her bare, vær så god, sitt. Her bare 20 roser til dere. Det skulle bare mangle. Det en symbolsk gave, for å si det sånn, fra oss. Hilse fra Inger også, min kjære kone. Så tusen, tusen takk for det dere har gjort, og også for det vennskapet og brorskapet som vi har hatt sammen. Tusen, tusen takk. Amen, da kan det sette dere. Amen. Ja, det jo bare fantastisk med Norge I dag. Og vi har fått den ære å jobbe med, arbeide med Norge I dag. Og filialet Anita Bjarte og hele staben her. Det kan ikke hele staben stå opp her? Amen, alle som her, så vi ser dere. Margun, hvor dere alle sammen? Amen. Det ikke store staben. Det ikke mange menneskene som jobber I denne avisa, men du, verden, får en påvirkning denne avisa har. Og det klart, det fra statsministeren til mann I gata. Og hva skal jeg si? Jeg har jo ikke kjent Finjale Anita så lenge. Jeg jo en beskjed mann, så jeg tørte jo aldri å liksom snakke til en stortingsrepresentant og så videre. Men jeg ble jo kjent med dem etter hvert. Og var jo med da, vi holdt jo på med Visjon Bibelsenter. Vi har jo vært I tjenesten I over 40 år, før vi startet Visjon Norge da for da 16 år siden. Og da fikk jo vi den, at vi fikk I hvert fall være med og gi dere en del adresser til da åpningen av da Norge I dag. Nå, hvis jeg skal si noe om Finjale, så må jeg si at han den mest positive, optimistiske mann som jeg har møtt. Altså, ja, gi han en klapp for det. Og det jo derfor vi står her I dag. For her har du en mann som tror at alt mulig. Ja, så han tror at alt mulig, at alt går an. Og så det fantastisk at da har en utrolig sterk da kvinne ved sin side, som har litt mer realisme I livet enn en mann sin. Så sammen så det, utgjør dem som, sammen så de dynamitt, for å si det rett. Amen. Og da vi startet Visjon Norge, så lo jo selvfølgelig alle oss, alle kristenledere og andre, lo av oss. Og tenkte, ja, han går nok konkurs snart. Det har han jo gjort før, så han gjør det igjen. Så den eneste da som kom til denne åpningen, vi hadde jo brukt alle våre penger til å invitere 100 gjester. Vi inviterte også kongen til å komme, hans majestet kongen. Men han meldte avbud av en eller annen grunn. Men når jeg ringte da Finjale, så sa han, det klart jeg kommer over fjellet for å være med på det. Dette jo da historie. Dette kirkehistorie som dere da skriver. Så tusen, tusen takk. Og som da også Frank Søgaard sa her, altså når du leser Norge I dag, så finner du overhovedet ikke noe negativt om en bror eller menighet eller sånn. Så takk for den kritiske journalisten dere har, for når vi snakker om andre religiøse aviser, så sier de at vi skal drive med kritisk journalistikk.
Ja vel, da trodde jeg at det var kritisk journalistikk imot av verden og da det sekulære samfunnet, men i stedet så henger de ut menigheter, kristne personligheter og så videre. Og det veldig sterkt med da Norge i dag, at dere har en positiv holdning til alle troende, enten det den ene eller den andre kategorien. Så gi dem en herlig klapp for det. Amen. For det viser da bare en enorm stor da raushet. Og det klart, som jeg sier, at Finjale, han tror at alt mulig. Og det klart at da i 2007, når jeg kjøpte da Forum Kino, uten penger, som vanlig, så ringer jeg til Finjale, og så sier jeg, Finjale, du kan ikke sitte der oppe i Bødeskogen med redaksjonen din og ha kontoret langt Hernevold oppe i skaven. Jeg mener, du må komme deg sentralt. Så da må du møte meg med en gang på Flesland flyplass. Jo, og han kom, og så sa jeg, Finjale, nå har jeg gjort noe sprøtt, og jeg trenger din støtte i dette her. Vi har kjøpt Forum Kino nå. Ja, men det jo fantastisk, sier Finjale. Halleluja, at vi har inntatt den. Jeg hadde jo tenkt å kjøpt Sund-eiendommen midt på 12-almenningen, men Forum jo bedre enn det forløpig. Og så da har det jo selvfølgelig vært en kamp med det bygget, men nå står det snart ferdig, totalt restaurert, og det jo takket være, ikke være meg, men det jo takket være Finjale og Anita Apeltuns hele. Amen. Slik at da det blir en storstue der, som Bergenskirken da har kjøpt, mens vi da har gjort en avtale hvor vi vil ha da 60 dager i året gratis i 15 år framover. Så det herlig. Amen. All ære til Jesus for det. Men i hele disse årene så har det jo stormet en del rundt omkring, for å si det sånn. Så det koster jo på en måte å være da venn med den mest utskjelte predikanten som eksisterer i Norge, for å si det sånn. Og det klart, altså bare for å si det, hvordan disse menneskene når vi fikk da dette lånet til Forum Kino for å pusse opp det på 60 millioner kroner, og da dagen etter NRK pengepredikanten viste det, som for øvrig var veldig bra reklame for oss, for det at plutselig visste alle om Visjon Norge, så vi fikk jo mange flere seere, så det hjalp NRK oss veldig. Men det var sånn at banken da, de bare annullerte det lånet. Og da sto jo Forum Kino der som et spøkelseshus. Og jeg sa til de at, hør her, jeg bare trekker meg fra hele prosjektet. Ta alle aksjene, bare slett mitt navn på det der, så går det bra. Og så sier Finjale til meg, tror du at jeg selger en venn for et lån? Ja, men så sier jeg, Finjale, jeg tenker ikke sånn. Jeg tenker Guds riketanken, først og fremst. Så jeg vet at du ikke gjør det. Men da sier han noe veldig vist, og det var det. Jan, i dag det deg, vet du, og i morgen så det oss. Amen. Så vi får heller stå sammen nå. Amen. Det fortjener en klapp. Det viser en karakter som helt enorm, for å si det sånn. Fordi når det kommer til penger, når det kommer til kirkepolitikk, så det lett å da toe sine hender.
och säga att ja, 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 vi älskar personen, men vi är inte eniga. Men så tusen tack för det vänskapet, att ni alltid har backat upp, att ni har inte trodd på lögner, för ni själv har varit utsatt för enorm förföljelse. Jag vet inte hur många av er som har upplevt att det har blivit skutt med skarpt på huset deras. Jag vet inte det. Men det har ju detta äktepar här upplevt. Och bärt då denna vision och denna byrden här, det är bara fantastiskt. Och då tänker jag på också folk som delar fostrar fram, som redaktör Bjarte Ystebø. Hur gammal var du när du började i Norge idag, Bjarte? Da, han var 20 år. Och då skjønner du hur gammal han är då. Men det är klart han har gått i en fantastisk skola hos Finiale Sele. Och jag tänker på Oslo symposium då, som har påvirket då den regeringen vi har, KrF och andra ting. Jag menar, det hade inte varit någon Erna Solberg som statsminister idag, hade det inte varit för, kan du säga, Oslo symposium. Amen. Yes. Och det skönner kanske någon människa, men det var som Frank Rossavik, som är journalist, han är ju en sekulär journalist i Aftenposten. Han uttalat något sånt som att ja, på 90-talet så trodde vi att mörke bedehusland var begravd och över. Men plötsligt på 2000-talet så skedde det nog. Då dyker Norge upp som troll i eske. Eller något sånt i den duren där. Det var inte begravd allikevel, och lika efterpå så kom då också Vision Norge. Och sammen så får vi varit med då och påvirka då Norge. Så tusen tack för då det ni har gjort i dessa 20 år och det ni ska fortsätta att göra. Idag har jag 2 minuter igen till att hålla en offerpreken här, men det går bra. Det står det i Johannes det tredje brev. Och då vers 7. Så står det, det var för hans namns skyld att de drog av sted. Då kan vi översätta på den måten att det var för hans namns skyld att Finiale Sele drog av sted från dagen. Avisen Dagen i Bergen till da avisen Norge idag. Och de tog inte emot någon hjälp från hedningarna. Det kan vi se. Att Norge idag har inte fått någon pressestötte som egentligen de hade rätt till. Okej. Så därför står det, de tog inte emot någon hjälp av hedningarna. Och så står det då vidare, därför skyller vi oss av och ta oss av slike, så vi kan vara medarbetare för sannheten. Hör här, som kristna må vi förstå att det är vår uppgave, vårt ansvar att förmedla och vakta sannheten. Vi kan inte räkna med att en regering eller myndigheter vill vara med och stötta en avis som står för en helt annan sanning än det som blir serverat oss i de, vad ska jag säga, officiella medier och så vidare. Det är bara vi som har upplevt sanningen. Vem är sanningen? Jo, Jesus Kristus, han är vägen, sanningen och livet. Och då vill jag samtidigt tacka alla er som har gjort det möjligt att avisen Norge idag går. För det är dere på grassrota här, dere som har stöttat Norge idag som abonnenter, inte minst. Du tänker som så att det är en utgift för dig. Nej, det är inte en utgift. Det är en stötte att Norge idag har 10 000 abonnenter och de skulle i vart fall ha 20 000 mer än det. Så genom att du är en abonnent så är du också en som då stöttar sannheten. Och alla de andra också som då har stöttat med gaver etc. Jag måste bara säga tusen tack
för att det dere är fotfolket. Dere är de som står bak och dytter på slik att detta är möjligt och har varit möjligt och vill fortsätta att bli möjligt. Så därför har vi nött till att stå sammen. Och det att stå sammen, det betyder också att vi tar ett ekonomiskt ansvar sammen och bidrar med det Gud lägger ner i vårt hjärta och bidrar med. Självklart det viktigaste, det är ju bön, att vi ber för detta, de som står i spissen för Norge idag, Finjalo och Anita och Bjarte Ystebø och de andra, för det är klart. Det är en åndskamp som vi står i. Det är en krig, en åndlig krig som vi står i. Och det är därför utan bön så är detta här omöjligt, för vi trenger hela tiden att Gud verkar på det övernaturliga in i ekonomin, in i allt det som ska ske. Så då bara uppfordrar dere till att gå bort där till kortmaskin. Låt oss alla stå upp. För då är det lättare och i, kan du se. Och så kan du då också vipsa och du kan också ge då kontanter. Så ska vi be här nu. Himmelske far, vi bara tackar dig Herre för Norge idag och detta 20-årsjubileet. Vi bara priser dig för det är många mirakler som har skett i löpet av de 20 åren. Och vi ger dig all ära och all pris för det. Vi tackar dig Herre för alla som har varit med och stöttat och backat upp både moralsk och genom bönne och också genom gaver och på olika måter har varit med och bidra till att sannheten har kommit ut, sannheten om dig, vittnesbörd om dig Jesus, att du helbreder sjuka, att du frälser alla människor. Halleluja, vi bara tackar dig för det. Och så bara ber vi dig om att du fortsatt ska välsigne Norge idag och att den ska bara utvidga ända mer i Jesu Kristi namn. Vad folk sa, amen. Då kan du offra. Jag vill ge dig, o Herre, min liv.
styres av uro og strid. Tusen takk igjen til familien Kringlebotten. Som sagt, generalforsamling med generaler, og en av de han skal få slippe til nå. Når Finn Jarle Sele fikk sparken i dagen, så var det jo fordi at det var noen som ikke ville at den stemmen lenger skulle høres. Jeg skal ikke si mer om det, men så var det noen som ville det annerledes. Og Kjell Furnes, han var en av de. Og han snakket ikke høyt om seg selv eller om på en måte sin egen rolle. Men for oss som står på utsiden så er det lett å se at for han var det en personlig omkostning som han tok, fordi at han ville støtte Finn Jarle, han ville være med og støtte denne bevegelsen, han ville være med og støtte Israel. Og da sto han for det valget og var med å starte Norge i dag. Og det vil jeg si, det åpnet et stort marked for oss på Sunnmøre, der du er virkelig en av høvdingene, Kjell. Så det, når vi skal skrive historien om Norge i dag, så vil jeg si at den fødselshjelpen som Kjell var, den er helt, helt uvurderlig for at vi skal være der vi er, og Finn Jarle nikker når jeg sier det. Så det er en stor glede. Vi har invitert to hovedtalere her i dag. Og den første, han kommer nå. Vær så god, Kjell Furnes. Ja, Guds fred. Og takk for invitasjonen til jubileumet. Jeg ble intervjuet av aviser for en tid siden om hvordan jeg opplevde situasjonen og starten, så jeg skal være vise til den. Jeg skal ikke si noe mer om det. Men der er noen vers som har levd i meg de siste dagene, og som jeg kjenner på at jeg skal bære fram noen tanker ifra ute for dere i kveld. Og det er noen vers fra Jeremia, fra kapittel 6, og to vers der, i vers 16 og 17 i Jeremia kapittel 6. Så sa Herren, stå på vegene og se etter. Spør etter de gamle stiene. Spør hva vegen til det gode går, og færast på den, så skal de finne kvile for sjelen dykkar. Men de sa, vi vil ikke færast på han. Eg setter vektarar over dykk, og sa, gi akt på basunlyden. Men de sa, vi vil ikke gi akt. Hvis du leser dette kapittel i sammenheng, så vil du se at det var sorg over Guds fars hjerte for folket sitt.
Det står mye om det. Vers 10, det står at Herrens ord var til spott. De gledde seg ikke over det, står det. Altså glede over Guds ord, det var borte. Det står videre i vers 13 at de søker vinning uten rettferd. Altså korrupsjon i samfunnet. Der står at både profet og prest fær med svik. Altså de som skulle forkynne, de forkynte falsk forkynning. Og der står i vers 14 at lettvint leker de skaden i folket og sier fred, fred, og der er ingen fred. Altså en falsk fred. Og der står også at de raudner ikke av skam. Altså, det var det, du kan si, det frekke ansikt som folket viste. Og alt dette her, så da summerer Gud opp, kan du si da. Og så sier han at han kommer med sin guddommelige formaning. Spør etter de gamle stiene. Altså, den nye stien, den hadde ikke ført til livet. Men Gud ber om at de går tilbake igjen til de gamle stiene. Og ikke bare det, men de skulle gi akt på basunlyden. Altså ikke bare på basun, men på basunlyden. Og hvorfor var det viktig med lyden? Jo, hvis du går til 4. Mosebok i kapittel 10, så finner du svaret på det. Der kan du lese om at Moses han skulle få lage to trompeter av sølv. Og disse to trompetene hadde to forskjellige lyder. Det var en med lang lyd. Den skulle brukes når det skulle bli samling. Altså når Moses fikk et budskap av Herren, og det skulle ut til folket, da skulle han bruke trompeten med den lange lyden. Men så var det en med en kort lyd. Altså det skulle blåse til alarm, står det. Og det var når folket skulle bryte opp og dra videre mot løfteslandet. Altså to trompeter, to basuner med to forskjellige lyder som hadde sin oppgave for å betjene folket, kan du si. Og så har jeg funnet, eller har jeg sett det, at disse to basunene som du finner i 4. Mosebok 10, de har også sitt svar i det nye testamentet. For eksempel så kan vi også lese i første Korinterbrev, i det 14. kapittel, der står noen vers som man skal ta med. Men nå, brør, om jeg kommer til dere og taler med tunga, hva vil det da gange dere? Dersom jeg ikke taler til dere med åpenbaring, eller med kunnskap, eller med profetord, eller med lære, slik er det også med livløse ting som gir lyd, enten det nå er fløyt eller harpe. Dersom det ikke er skillnad på tonene, hvordan kan en da skjønne hva som blir spilt på fløyte eller harpa? Og så kommer det. Og dersom en basun gir utydelig lyd, hvem vil da gjøre seg klar til strid? Slik er det med dere også. Dersom det ikke fører tydelig tale med tunga, hvordan kan en da skjønne det som blir sagt? Da taler det bare bort i været. Da taler det bare bort i været. Altså en basun med tydelig lyd. Og hva er da en basun med tydelig lyd? Jo, det er slik at jeg har vokst opp, kan du si, i vestlandske bedusland.
Og jeg veldig glad for det. Hva det som har preget mitt miljø, min oppvekst, med oppleving som kristen? Ja, det mange viktige ting. For det første så har jeg levt med å, kan du si, blitt oppfostret med at Bibelen vår, Guds ord, inspirert av Guds ånd fra perm til perm. Altså en hel Bibel. Og det står også i Salme 12 at den er 7 ganger, testet eller renset. 7 ganger renset. Og du vet, Paulus han skrev også at ordet det er innåndet. Innåndet av Gud. Altså en hel Bibel. Det har vært en tydelig lyd, kan du si, i den basun som jeg har fått lytte til fra min barndom av. Det har også vært klart for meg at det er bare gjennom Guds ord og ånd at et menneske blir gjenfødt til liv i Gud. For eksempel slik som Peter forkynner i sitt første brev, at for det er gjenfødde, ikke ved forgjengelig, men uforgjengelig sed, ved Guds ord som varer og blir. Altså, Guds ord gjenføringsmiddelet som skal til når et menneske skal få liv i Gud. Bare det. Videre så har det vært en retningslinje, kan du si, eller en oppvekst som vi har hatt, at Guds ord den rette norm for en kristens vandring her på jord. Ditt ord et lys for min fot, en lykt på min sti. Det var noe rikt og godt å ha med seg under vandringen. Og Bibelen også gir klare svar på dette her med samliv. Det står i 1. Mosebok 1 at Gud han skapte mennesket i sitt bilde. I Guds bilde skapte han til mann og kvinne, skapte han dem, og Gud velsignet dem, står det. Altså, samliv mellom mann og kvinne i ekteskap, det det eneste samliv som har Guds velsignelse over seg. Ikke noe annet. Der Bibelen veldig tydelig. Og det har også vært sentralt og viktig for meg i min oppvekst og også senere i livet, at Bibelen gir veldig klare svar på at jødefolket de har sine legitime retter til eget land. Og at også det jødiske folk har rett på evangeliet. De også skal få høre evangeliet. Det har vært viktig, sentralt for meg i livet mitt og som kristen. Vi kunne fortsette mer, men det som har vært en glede for meg, det at jeg har fått lov til å vekse opp i miljø der disse viktige, sentrale ting har vært avgjørende, og som har vært en drivkraft, kan jeg si, i min oppvekst, og også det liv jeg har fått levd, som etter klart begynte å bli gammel, og som jeg har fått bruke da også i min tjeneste for Jesus. I dag vet vi at det er mange lyder. Mange lyder. Og spørsmålet er om du har evnen, kan du si, har åndelig øre til å lytte og til å skilje det falske ifra det som vranglære. Jesus han sa, mine får de høyre min røst. Og jeg håper at du lytter etter og kan skilje ut det som falskt, og stå for det som sant og rett, utifra Guds heilige ord. Det vårt kall i dag, som kristenfolk. Det å stå for en hel Bibel, løfte fram viktige sanninger, det som sentralt og viktig for mennesker for å bli frelst, for å bli bevart, og for også å kunne bli brukt i sin gjerning for Jesus
her på jord. Det var basun til samling. Men så var det en basun til, en med korte støt, og det var til oppbrudd. Guds folk er i dag under vandring også gjennom en ørken. En, kan du si, en åndelig ørken. Men ordet forkynner veldig tydelig at en dag skal det lye en basun til oppbrudd også for Guds folk. For eksempel, det står veldig tydelig i 1. Thessalonikabrev. For Herren selv skal komme ned fra himmelen med et bydende rop, med en overengels røst og med Guds basun, og de døde i Kristus skal først oppstå. Her har du basun, med Guds basun. Altså, de troende skal stå opp ved en basun, og så står det mer om hvordan det skal skje når dette da skal settes i verk, kan du si. En basun til oppbrudd. En basun til oppbrudd. Dette at Jesus Kristus en dag skal komme igjen som brudgom, stige ned i skya og hente hjem gevinsten fra Golgata, det var i tidligere tider veldig tydelig. Veldig tydelig. Men det var en fase der dette kom bort i forkynnelsen. I 1705, da ble den pietistiske vekkelse kom den inn i landet, og der skjedde noe nytt. Da ble dette levende. Men det kom vekk igjen. Men jeg har lest at fra 1850-tallet, under de store vekkingene, da var dette igjen levende. Jesus har sagt han skal komme igjen. Men du, jeg må si, når jeg for 70-80 år siden, altså 70 år siden, tok farmen i handa og fylte han til Giske bedehus, så var dette langt oftere forkynt den tiden enn i dag. Og hvorfor det? Er det slik at Guds folk er fått det så godt, materielt og velferd og slike ting, at vi ikke tenker eller lengter etter at Jesus skal komme igjen? Du kan lese mange ord i Bibelen der det står i brevet at de venter etter Jesus i den første tid. Men det kom bort. Men du, en ting er sikkert. Det er 70-80 år nærmere den dagen enn den dagen jeg tok farmen i handen og fylte han til Giske bedehus. Like sikkert som Jesus kom første gang, like sikkert skal han komme igjen. Der skal en dag lyde en basun til oppbrudd for Jesu Kristi brud. Ja, hvordan skal det skje? Hvordan skal det skje? Ja, det har Jesus selv forsynt for oss. Du kan lese det siste bladet i Bibelen din. Der står at Jesus sier det slik: «Jeg er Davids rotrenning og ett, er den klare morgenstjerne.» Og hva er morgenstjerna? Ja, morgenstjerna, det er planeten Venus, når den står vest for sola og varsler en ny dag, står det. Varsler en ny dag. Altså, Jesus Kristus som morgenstjerne skal snart vise seg på himmelen. Og da er natta forbi. Du som tror på Jesus Kristus her i kveld, du er i dag ikke i ditt rette element. Hvorfor det? Jo, fordi du er et dagmenneske, og i dag er det en åndelig natt i verden. Paulus, han skriver også om dette her til Thessalonikerne i det femte kapitlet. Men det barn er ikke i mørket,
så dagen skulle komme over dere som en tjuv. Det er alle barn av dagen, barn av lyset og av dagen. Vi hører ikke natta eller mørket til. Så sier, skriver da Paulus til romerne, det lir med natta, og det stunder mot dag. Det stunder mot dag. Du snart så skal Jesus som morgenstjerne vise seg på himmelen. Da er natta forbi for Guds folk. Da renner der en ny morgen uten soleglad. En evig dag for Guds folk. Og du, det er dette å se frem til. Jeg venter ikke på antikrist, jeg venter på Kristus. Det er han som skal komme. Dette synes jeg er veldig viktig for oss å minne hverandre om. Og så står det noe om at når dette skjer, så kan du lese og la oss her i 1. Tessalonikabrev 4, at de døde i Kristus, de skal først oppstå, står det. Og så skal de forvandles. Dette er vanskelig for oss sånn med vår intellekt og tanke og forstå, kan du si. Men trua kan gripe det. At legemen som ble lagt i jord, skal reises opp og sammenes med sjela som er hjemme hos Gud. Og så står det at vi skal bli lik Jesu herligdomslegem. På Giske gravplassen, Giske kirkegård, står der en veldig høy statue. Der står det en rekke navn på den statuen. Og så står der under, omkomne på havet fra øya Giske. De fikk seg grav mellom tang og tare. Men Gud skal finne deg. Gud skal finne deg. Tenk det du, at når Gud skal samle alle de som er dødt i trua på Jesus Kristus, levd i livssamfunn med Jesus, de skal reises opp, og så skal de sammenes med sjela, ånda som er i himmelen, og så skal vi presenteres for brudeskaren der hjemme hos Gud. Du, tenk den dagen da Jesus Kristus skal presentere bruda si for faderen sin og sier, her er de som du har gitt meg. Og du kan lese i Åpenbaringsboka 19 at det skal være et brus av sang, halleluja, gjennom himlene når bruda skal presenteres og hun skal gjøre seg klar til bryllupet. Basun til oppbrudd. Basun til oppbrudd. Jeg tror at den er det vi skal lytte til i dag. Det er mange ting som er uklart for oss. Men det er en ting som i alle fall er klart for meg. Det er et løfte om at Jesus Kristus som min brudgom skal stige ned i skyen. Jeg husker i min ungdom og sång på musikklaget Giske. Det gryr av dag, og natten er snart omme. En evig glede venter Jesu Kristi brud. En herlig morgen uten skyer snart skal komme. Da er vi hjemme og skuer Gud. Ja, samlingsdagen og snarlig kommer. Vi kjenner tiden at den er nær. Og mens vi venter en evig sommer, vi synger vel om Jesu frelsen kjær. Vi sång med begeistring. Ungdomlig begeistring. Du, la oss være vakne, ventende, speidende. Jesus kommer. Basun til oppbrudd, den skal en dag lyde. Og da er det forbi med vårt jordliv. Da er natta forbi.
Då bryter morgon fram, morgonstjärna kommer och morgon bryter fram till en evig dag där hem hos Gud i all evighet. Det är vårt hopp och det är det vi väntar på. Var vakne, spejdande, läs tida tecknar, se hur Gud arbetar med Israel. Blir uppfyllt, ord, profetia. Där är 700 löfte gitt till Israel i den gamla pakt. 80% är allt uppfyllt. Och det blir uppfyllt, kan du säga, nästan daglig. Gud, han vak över sitt ord. Det är inspirerat ifrån perm till perm. Och det går nöjaktigt slik som Guds ord säger. Både för menigheten och för Israel. Vi är säkra på det. Lycka till med livsvägen vidare. Amen. Då må dere være med på sangen «Min Jesus lever».
Amen. Ja, det var et sterkt amen også til det som Kjell sa. Vår fremtid i Jesu hender. Ja, vi har fortsatt mye godt program igjen. Tusen takk til deg, Kjell. Det er som han sier, det er alt for lite forkynt, og det er en så viktig del av vår horisont, og over livet og tiden som ligger foran oss og evigheten. Jeg skal si litt om programmet resten av helgen, for det sitter jo mange der hjemme og lurer på om de kanskje burde vært her, og det har dere helt rett i. Det burde dere være. Og disse praktfulle musikerne som vi har hørt fra nå, de skal være med oss i morgen også. Og ikke bare skal de være med oss på møte, men vi får en musikalsk godbit på kvelden. Da skal vi ha en konsert der familien Kringlebotten med fullt band skal være med og synge og spille. Og så kommer også Edgar Paulsen, evangelist Edgar Paulsen, og skal ha litt Jim Reeves og litt gode saker der på kvelden. Så det blir en fantastisk kveld i morgen. Så hvis du er innenfor reiseavstand til Bildøy, så kom hit i morgen kveld og vær sammen med oss på en fantastisk dag i morgen. Ja, vi har en til general som vi skal slippe til her nå, og det er vår venn Steinar Harila. Kjell Fjordnes, du var jo vår andre styreformann. Jeg var med helt i styret helt fra begynnelsen av, men den aller første styreformannen, det var Steinar Harila. Og du er kjent selvfølgelig for de fleste for ditt store arbeid i inn- og utland, som evangelist og reist i vekkelse i Norge i mange, mange år, og ikke minst for det store arbeidet i Russland, som du gjør for noen som virkelig trenger vår hjelp. Men vi vil gjerne også takke deg for det du hadde å bety for Norge i dag, den gangen, når avisen ble til. Finale er jo en pioner som ikke lar seg stanse og så videre. Men det var noe med det som Mark sa, det å ha noen rundt seg som kan være med og dra lasse. Og Steinar og Kjell var sånne skikkelige høvdinger som ga trygghet og som kunne gi dette arbeidet fart. Og på samme måte som Kjell åpnet Sunnmøre for oss, så vil jeg si at Steinar åpnet Vestlandet og Sørlandet for oss og Bedehusland på en fantastisk måte. Så tusen takk for det, Steinar, og hjertelig velkommen. Vi ser frem til å høre deg. For gode ord og for en invitasjon til å få lov å være med her. Og det er sterkt, det er stort, og det jeg har lyst til å takke dere også, Anita og Finjare, fordi dere er akkurat dem dere er. Det var det dere skulle være. Det er det som har båret fram, og som er det vi kan i dag takke Gud for at Norge i dag er til. Takk for at også jeg fikk lov å være med. Det har jeg også lyst til å si. Det var jo en tid da det stormet ganske voldsomt. Og det var såpass at ulike ting i forbindelse med det som skjedde før, gjorde at jeg ble satt ut. En lege sa til meg rett ut at du kommer nok aldri mer ut med Guds ord. Og da var jeg nok så nede, og så sier jeg til han at det ikke er sikkert du og vår Herre er enige. Vi får se. Men så er det godt å få lov å takke han for alt. Også det at vi får lov å være her nå. Og så skal jeg prøve å bære fram noen tanker da. Jeg må bruke noen ord om arbeidet vårt i Russland da. Det har jeg forstått at det var ønske også. Så da sier jeg noen ord om det først, og så sier jeg det som jeg føler Gud har lagt på mitt hjerte til å bære fram her. Og derfor vil jeg be deg, far, at jeg må få være din tjener på den måten du vil, Herre, at ikke noe skal være med å forkludre, Herre Jesus, det som jeg kjenner du har lagt på mitt hjerte nå. Velsign alle som er her, og velsign Norge i dag, og velsign de som arbeider, og velsign Finjarde og Anita og Bjarte og alle de andre som arbeider,
alle journalistene, og vi ber Herre at de må få lov å se at de har en oppgave helt utover det som er vanlig i denne tid, som vi gjerne kan kalle en ulvetid imot din menighet. Herre, vi ber om at du skal stå oss bi, også nå i de minutterne jeg skal få lov å stå her. Amen. Det var en, for mange år siden, så var det en gutt som kom til meg med de her hendene. Ja, jeg fortsatte sånn som han hadde farget dem. Det var utenfor et av disse barneinstitusjonene våre i Russland. Utenfor Agape-senteret som vi har bygd opp der. Så kommer denne gutten med disse hendene, og så sier han til meg, du, kan du ha dem i Bibelen din? Og så når du ser det, så glemmer du ikke oss noen ganger. Og jeg har slitt ut et par bibler etter det. Men jeg har flyttet det med meg. Og det har preget nok så mye av livet mitt. Det som jeg har møtt i arbeidet borte i Russland. Vi er jo naboer der hvor jeg kommer fra. Det er jo nesten ufattelig første gangen vi reiste inn der i 88. Og så vi altså en nød som jeg kjørte buss og hadde samlet en full buss fra Vadsø. Og så kjørte vi gjennom Ivalo, Lotta og inn til Murmansk. Og det vi så der, det skremte oss. Det var ikke bare meg, men hele gjengen som var med. De kom og Jan Espen Kruse var med på den turen. Og de kom og tok tak i klærne våre og ville ha klærne som vi gikk i. Og det ble en situasjon som gjorde at vi samlet inn byggevarer til et diakonisenter som vi bygde i Murmansk i forbindelse med den ortodokse kirke. Og den ble altså en base. Når Vesten fikk se det som var situasjonen, så sendte de flylass på flylass inn der, og det ble til hjelp. Ja, jeg har lyst til å si det at når vi nå kommer inn i Russland, så er det jo blitt nok så store utfordringer på grenser. Så vi må be Gud om at han gjør et eller annet som han har gjort før. Men når vi kommer inn i Russland, så er det ikke til å forstå at det kan være slik. Jeg skal ta dere med bare litt her nå. I det første møtet vi har rett innenfor i Vyborg, 6 mil inn i Russland fra Finland. Det er altså et ekstra møte som vi må ha. Det er Invalideforbundet som spurte om vi kunne ha, om hvorfor får ikke vi lov å komme på møte, sier de. For jeg så det var så masse folk som var på døra, og så gikk de. Så ringer de til meg og spør, hvorfor får ikke vi komme på møte? Så det er vel bare å komme, sier jeg. Nei, men det er aldri plass til oss. Ja, men da lager vi et ekstra møte, og sånn har det blitt. Og de kjører altså, dere må skjønne dette her, for meg er det som evangelist utrolig stort. De kjører med de gamle bussene sine rundt omkring og henter folk som ikke har hørt om Jesus. Og så fyller de kirka, og de bruker mange timer på å fylle den første gangen, for alle blir skrevet på navn. Slik at de får ikke lov å komme på møte som skal være dagen etterpå. For å gi plass til nye. Og da når jeg spør, altså det er jo ikke kristne mennesker, sier de. Jeg kan ikke granske hjerter og nyrer. Men de sier at det møter fremmede folk. Og når jeg da spør om de, vil, de som ønsker å gi livet sitt til Jesus, om de vil være greie å stå opp, og kanskje så går vi rundt og ber med dem, for det er ikke mulig å be fram til alteret, for da ville vi holdt på hele natta. Og da reiser omtrent alle seg opp. Og så spør jeg dem om, men forstår dere dette her, hva vi egentlig spør om?
så får jeg høre det at vi er jo ikke dumme heller, sier de. Vi har jo hørt hva du har spurt om. Ja, og så sier de, men det er jo derfor vi har kommet hit, fordi vi ønsker å gi livet vårt til Jesus. Det er det som er, derfor er vi her. Og sånn er vi, er det altså hvor vi reiser hen. Kommunen inviterer til møte i Sovjetski, i klubbhus eller samfunnshuset, smekkfullt. Og det er ikke kristent møte, men når de er ferdige med sitt arrangement, så får vi overtalt. Og der er 400 mennesker, og så får vi synge, vittne og innby til frelse. Og det samme skjer der også. Og det er en åpenhet for evangeliet som er så stor at jeg tror ikke noen av oss kan forstå det uten at vi er med og opplever det. Det tror jeg er vanskelig å få tak i. Der er altså borte i Sovjetski, der har vi et sosialt senter vi har bygd opp. Der fikk jeg i går melding. Jeg har det her foran meg. Der fikk jeg i går en halvårsrapport. Der den forteller altså om 38 bibelsamlinger som de har hatt på sosialt senteret. Og alle emnene som de har behandlet. De sentrale emnene som er i Bibelen, på sosialsenteret. De driver søndagsskole, de driver arbeid mellom ungdom og eldre på sosialsenteret. Og de går med Bibelen i veska rundt og trøster folk og gir hjelp. Og da spør jeg, hva ville stått i VG og i mange aviser i Norge hvis de hørte at et sosialkontor i Norge holdt på med det? Ja, det ville ikke vært så enkelt, men sånn er det. Og der er åpne dører, og politisjefen, der han, politimesteren, han hadde kontakt med, vi hadde gruppa med, og nå i juni, vi var der, og da kommer han ut og vil hilse på gruppa, og de måtte ta bilder. Og forrige gang jeg var der, så tok han hua si, og så ga han hua til meg. Og jeg trodde det var for at vi skulle ta bilder, for de liker jo på disse huene her. Så jeg lot den være på hodet til vi var ferdige, og så ga jeg den til han. Nei, du skal ha den, for vi jobber i samme bransje, sier han. Og ja, så sier han det at grunnen er det at de som begynner å følge dere, dem har vi ingenting å gjøre med etterpå. Og det var litt godt å høre. Det er fra politimesteren. Ja. Og der er sånne muligheter. Og en ting har jeg lyst til å si i tillegg. Dere vet nå at, eller jeg har sagt det før her, i Leningrad fylke så er det 46 offentlige barnehjem. De barna som er der har da ikke noen mamma og pappa som bryr seg om dem. Det er 654.000 foreldreløse barn i Russland. Når de skal ut av barnehjemmene, så er statistikkene grusomme. 40% blir rusmisbrukere. 40% blir kriminelle. 10% klarer seg normalt. Og 10% tar selvmord. Disse barna ønsker vi å gi et tilbud gjennom det her landbruksprosjektet og Bibel- og landbruksinstituttet som vi nå holder på å gjøre klart. Vi har investert 12 millioner i det prosjektet til nå. Der. Der skal altså disse barna få en mulighet til å få landbruksutdanning og bibelundervisning og administrasjonsundervisning. Og så skal altså de, når de er ferdige der, så tilbyr faktisk myndighetene at hvis de vil, så skal de tildeles jorder rundt omkring, og de kan begynne som bønder, og så kan de starte opp nye menigheter. Ja. Og jeg vet ikke, men dette er barn som ellers ikke ville ha så mange muligheter i livet. Det tror jeg vi trygt kan si. Så her står vi, og det er klart vi må gi dem en undervisning og et skoleopplegg i 3,5 år, som da, de har jo ikke noe penger å betale med, så det blir en sånn type opplegg som vi må finansiere fra A til Å. Vi har nå sådd 4000 kilo poteter der i vår, og
grönsaker. Hönshuset är färdigt och drivhuset står där färdigt nu. Och allt är betalt. Det är inte en obetald räkning. Och det är nog bara en i himlen som vi må tacka för. För Gud är god alltså. Han ser dessa barna. Ja. Och vi har nog tur till Ryssland i november. Om någon vill bli med så må dere bli med och uppleva det och se och vara med på det. Vi har en tur till Israel i oktober under Løvhyttefesten. Om någon vill vara med så besöker vi Neve Mikael och vi ska... Och så Alpil ska bort där i nästa vecka. Vi ska bort och besöka ett vi håller på att planlägga en något vi kallar för Hopets havn i Israel för där är 30 000 hemlösa i Israel. Och det vill vi ha något som ringer på evangeliecentret sitt upplägg. Och det ska vi bort och se lite på nu. Ja. Där har jag då lyst till att vi ska bli stille för något som jag har fått så här och bära fram ifrån Guds ord. Där står slik, och det har varit citerat här. Där står många städer i Bibeln. När Moses skulle föra folket ut av Egypten så fick han besked. Jag är, har sänt dig. Icke var rädd, för jag är densamme hela tiden. Hela tiden under alla förhåll. Jag är. Det står i Bibeln om jag är den gode hyrde. Jag är livets bröd. Han är, jag är vägen. Jag är sannheten och jag är livet. Och där har jag lyst till att vi ska se lite på hvis vi tänker på hyrden och det som står i Johannes 10. Så står det om en fårekve, står det i min bibel. Alltså ingäring. Gär är väl antagligen ment för att vara där som en beskyttelse. För att inte någon ska komma in och att inte sövarna ska sticka av gårde. Det kan vi se på som loven, sant? Där är alltså rammer slik. Men så är det en ingång. De som går in genom dörren, de blir alltså känt igen av de som är innanför. Men de som kliver över, de blir alltså, de kommer in där som rövare egentligen. Och i den sammanhang så är det alltså att vi i vår tid upplever att det är väldigt många som nog inte går in genom dörren, men som går in genom, som kliver över gärdet och så blir de som Kjell sa. De ger inte rätta lyda. De är inte de rätta vägledare. De leder vill. Och när vi nu ser här det som sker i vårt land, så syns jag det är så uppenbart ont. Och så en kan bli bekymrad och rädd för att vår, och så menigheten ska bli förfört av människor som inte vill menigheten väl. Menigheten ska ligna Jesus i hans omsorg och hans söken och leiting och hjärtevarme över på människor. Låt mig bruka ett litet bild här nu. Det var en mor som sände ett kort till mig. Och då när jag fick den konvolutten och tar upp och ser kortet, så läste jag vad som stod där. I tillägg till det som stod där så såg jag att mor hade fällt någon tårer som var fallt på det kortet. Hennes son hade en dag, eller det var ett äktepar, deras son hade en dag sagt farväl till den tro som mor och far hade. Och nu ville han sticka av gården. Och han sa väldigt tydligt, nu ska jag ut på livet. Mor och far sörjade, för de älskade gutten. Åh, hur vondt det var. Tänk att han tar farväl med det som är så gott för oss. Natta kom. Dessa andra som var ute på livet, de kom hem med bilar. Men dem son kom inte hem. Så går far och spör, hur är gutten vår? Och de var lite bekämt med att säga det, men så säger de efterhvert.
Han var så full at vi kunne ikke ta ham med. Da setter far seg i bilen, og så kjører han bort og henter gutten. Finner gutten, tar han i bilen, steller han og legger han. Og så skriver han det kortet, som var full av smerte. Gutten vår, som vi elsker så høyt. Kan du være med og be for han? At Jesus skal hente han inn igjen. Det er det hjertet som brenner ifra himmelen. Han steg ned. Han steg ned for å hente den som har gått seg vill. Han kom ikke med pekefinger. Men han kommer i dag og så viser han her. Se hvor høyt du elsker. Det kostet så mye å frelse deg og redde deg. Så viser han naglemerkene. Dine synder, de tok jeg med opp på treet. Og der menigheten skal altså gi, være den som skal hente og sørge for at barna får møte den gode hyrde. Og det er der slik. Og nå har jeg lyst til å sitere noe fra Frank Mangs. Han, det er fordi jeg går og kjenner på det evangelistkallet her og lever sånn. Og derfor synes jeg jeg kjenner meg sånn igjen i noe av det som han har formidlet i bøker. Og et bilde som han ser, det er når en kvinne, en gravid kvinne, som et bilde på menigheten. Ja, og så skal jeg sitere litt, og det er litt mine ord, og det er litt fritt fra en bok som han har skrevet da. Der står om kvinner, som da, han ser en kvinne som er gravid. Men så står det, så siterer han først sånn, fra Jesaja 37:3. Ingen kraft til å føde. Ingen kraft til å føde. Kristne forsamlinger uten vekkelse og nye fødsler. Og de sa til ham, så sier Hiskia, dette er en dag med trengsel og straff og vanære. Barnet er kommet til modermunnen, men det er ingen kraft til å føde. Vi skal si litt om det etterpå. Jeg så en vei, sier Frank Mangs. Den begynte ved en trang port og sluttet i herlighetens verden. Langs mitt partiet lå en lysstråle som kom fra en lyskilde jeg aldri før hadde sett. På begge sidene var det stuvende mørkt. Veien hadde ingen grøfter og veimerker. Grensen gikk i det konturløse området der lyset og mørket møttes. Grensen var tåkete og utydelig. Veien er en ferdselsåre, dere. Veien er noe vi tar oss fram etter, sant? Det er en ferdselsåre til å ta seg fram etter. Hovedsaken er ikke rasteplassene, sant? Men de er gode å komme til når en skal ta seg næring eller hvile. Noen stanset, og så sovnet de på rasteplassene. Kjenner vi oss igjen? Det er lett det når du er trøtt, er på vei, stopper. Ja. Men det var, så siterer han Paulus. Det som var meg en vinning, det har jeg for Kristi skyld aktet for tap. Ja, jeg akter i sannhet alt for tap, fordi kunnskapen om Kristus Jesus, min Herre, er så meget mer verd. For hans skyld har jeg tapt alt. Jeg akter det for skrap, for at jeg kan vinne Kristus og bli funnet i ham. Ikke med min egen rettferdighet, den som er av loven, men med den jeg får ved troen på Kristus, rettferdigheten av Gud, på grunn av troen. Og så står det videre om det. Det skal la ligge der, men du kjenner hvor det står der. Så står det slik, så sier han slik. Den grå uvirkelighet gjør at det som hadde vært utenkelig midt på veien, nå ble leketøy på sinnet. Talen og handlingene, de tingene som fantes i mørket,
ble nå deres hovedinteresser leketøy på sinnet, talen og handlingene. De gled bort, de mistet evnen til å oppleve kriser. Du ser bildet av den gravide kvinnen i den niende måned av svangerskapet. Fødselsvene. Ingen kraft til å føde. Barnet er kommet til livmormunningen, men ingen kraft til å føde. Vene blir til krampetrekninger. Fosterlyden blir svakere og svakere. Så til slutt opphører den. Fosteret dør, og hun som skulle bli mor, blir en levende likkiste for sitt livløse barn. Siden dør også hun. Alt fordi det ikke fantes kraft til å føde. I samme kiste senkes de begge i jorden. Menigheten blir altså, slik han så det her nå, som en likkiste. Når altså vi forlater Guds ord. Dette er alvoret, dere. Når vi forlater Guds ord, så blir altså menigheten en imitasjon av en menighet. Er det noen som lurer på hvorfor vi har mindre vekkelser i Norge nå i forhold til tidligere? Er det noen som tenker på hvorfor? Er det noe som er galt i himmelen? Er Jesus, evangeliet, har det mistet sin kraft? Nei. Her er noe som Gud i himmelen må hjelpe oss inn i nå. Vi må se at hvis vi er lik denne kvinna, som altså var gravid, men som ikke hadde kraft til å føde, og ble altså en som tok både barnet og seg selv ned i døden. Så hvis menigheten er blitt slik, og jeg tror det er alvorlige signaler i dag på at slik er det, da er det altså noe som vi trenger mer enn noen gang. Vi trenger å få høre forkynnelse til omvendelse. Vi trenger å få høre det på nytt igjen. Og derfor så står det slik i Jesaja 38,5 om den som ber. Jeg har hørt din bønn, og jeg har sett dine tårer. Gå og si til Hiskia, så sier Herren din fars Gud. Jeg har hørt din bønn, og jeg har sett dine tårer. Se, jeg legger 15 år til din alder. Gråter du, så teller han tårene dine. Mor og far som sendte det brevet til meg. Tror du han i himmelen så det? Jeg glemmer ikke en gang på Repparfjord ungdomssenter. Vi hadde holdt på med leir. Vi gikk og samlet folket. Vi gikk fra dør til dør over et stort område. Så hadde vi en buss som jeg kjørte med og samlet folket. Og når vi etterpå vi gikk med beskjed, hvis de ville bli med, så kunne de være klar sånn og sånn. Og så kjørte jeg rundt og samlet dem. Men så var vi veldig slitne en mandag og sa, nå må vi ha fri på mandagen. Men da kom det noen av de som bodde på plassen der og sa, skal ikke dere ha møte i kveld? Og så sa jeg, ja, men da tar vi vitnemøte da. Og så ble det slik. Og så blant dem som var kommet inn på det møtet var en ung mann som akkurat var kommet på campingplassen der. Og så visste det seg at det var en finlender, og nå snakker jo jeg finsk da. Så gikk jeg bort og spurte han om han var nylig kommet. Ja, ja vel, jeg skulle tolke. Så sier jeg, jeg skal tolke til deg det som blir sagt, så du skal få høre. Og så nå på slutten av møtet så reiser denne unge mannen seg opp, og så sier han, dette er merkelig. Jeg har reist hjemmefra. Jeg ville bli kvitt alt som har med kristendom å gjøre. Mamma og pappa, og alt de trodde på, det ville jeg kaste så langt at jeg aldri så det igjen. Det første jeg møter, og husk på dette her en stund siden. Det første jeg møter i et fremmed land for han, han kom til Norge. Det er altså mors og fars Gud. Nå skjønner jeg at han har ikke glemt meg, selv om jeg prøvde å bli kvitt han. Så er han her. Kan dere be for meg at jeg kan
bli en kristen och ta emot den tro, den som min mamma och pappa trodde på. Jag önskar att ge livet mitt helt till Jesus nu. Och där fick vi en bönestund och så reste han hem igen för att tacka mamma och pappa för att de var akkurat det de var för han. Och slik är det. Han, denne mannen som jag ska visa dock ett bild av här nu. Han som står där. Han reser runt på disse barnehjemmene. Och så motiverar han barna till att börja som studenter. Vi regnar med att vi ska starta upp i september. Vi hoppas. Gud må stå oss bi. Han som står där, han är rektor på Bibelinstitutet till den lutherska kyrkan. Jag fick lov att vara där nu i maj och ha ett seminar på prästerna i den lutherska kyrkan. Det är ju lite speciellt att den ber en lekman om att komma och vara med och göra det där. Men det var en fin upplevelse att få lov att vara med och vittna där. Men han fortäller något. Han är en kämpe, han må vara en av de bästa som finns, som jag känner till inne i Ryssland. Han och en kamrat reste runt och hade möter på olika ställen. Så hörde de på en plats, det var så otroligt bråk och stark musik och rabalder. Och så såg de, det var diskotek. Och så ser dessa två karlarna, vi går in. Och så spör vi om vi får lov att avlägga ett vittnesbyrd. Om vi kan få 5 minuter. Och de trodde väl aldrig att de skulle få det. Men de gick till ledelsen och spurte, kan vi få 5 minuter? Och så fortälla lite om Jesus. Syng en sång. Ja, det var grejt, sa han, ledaren. Och de så gjorde, och så ser han på slutten av vittnesbyrd och säger han, visst här är någon här nu som önskar att ta emot Jesus. Så kan ni komma på utsidan, så ska vi be med dere här på utsidan. Och vad är det som sker? Och det berättar lite om det som sker inne i det landet nu. Vad är det som sker? Alla på diskoteket kom ut. Jag vet inte om det är möjligt att förstå för oss en gång. Att det kan vara möjligt. Jag var tillsammans med min son Helge. Han fick ha någon konsert där jag också fick ha det seminariet på dessa prästarna. Första konserten som skulle vara, det var de hade fått en kyrka. Myndigheten hade fått en kyrka, eller hade gett en kyrka till menigheten som staten tog från dem då under revolutionen. Ja, och nu ska du höra. Denna kyrka, när vi kommer in där, jag kände prästen. Han är också präst på barnebyn vår. Vårsol. Men denna prästen, han säger, dere må få höra om det här nu. Och så kommer vi in, han fortäller han och kona fick spörsmål om att starta arbete där. De hade fått han för 4 år sedan. Det var inte en person som de kunde stötta sig på. Bara han och kona. I Sankt Petersburg, mitt i centrum. Inte en person att stötta sig på. Och kyrka, den såg ju inte ut. Det ramlade puss ifrån väggarna. Gulven var sån förskalingsplattor. När vi gick på det så bickade både hit och dit. Och trapparna var tycke plankor som var gott nedstöva. Mitt på gulvet så hade de satt upp en del pallar. Och på det var ett piano. Och där skulle då Helge, han skulle stå där uppe och så skulle han synge. Så säger han, jag har aldrig sjungit i ett sånt lokale först. Ja, nej, det tänker jag. Men så var det en dame som tolkade han pressen. Och denna dame, hon snackade så fint norsk. Så jag tänkte, hon må vara från Norge. Och så spörde han, hur kommer du ifrån? Jo, från Sankt Petersburg, säger hon. Ja, men du snackar så gott norsk. En kan inte märka att du är från Ryssland. Ja, så smiler hon då, men ja, vad gör du på? Jo, jag är lärare i norsk på universitetet, säger hon. Ja, väl? Ja, men hvordan har du hamnat här då? Jo, säger hon. För 2 månader sedan så mötte jag Jesus här, säger hon. Både jag och min familj, vi var ateister. Men så fick jag alltså se en som förändrade livet mitt. Och nu är detta mitt hem, säger hon. Här är gott att vara, säger hon.
Her er godt å være. Der er altså en som det står om, jeg er veien. Han er ikke bare, vi misforstår nok litt. Hovedsaken er vel veien, ikke rasteplassen. Men det er viktig med rasteplassen. Sant? Det er viktig at vi stopper opp og hviler og får oss mat. Det er viktig. Men veien er det vi må gå for å ta oss fram imot målet. Og der er det at Gud vil føre oss inn i et spor nå. Jeg tenker på sånn, vi holder på, nå ikke vi, men vi rett der ved siden av hvor vi bor, i Kristiansand, så bygger de en ny bro, Varoddbroa. Og det er mange som snakker om den broa der. Det er litt av et kunstverk. Altså, de ingeniørene der, de har virkelig mye opp i toppen. Det er det mange som sier. For det ser så flott ut. Men tenk nå på, hvis alle står bare og beundrer byggverket, og broa blir ferdig, og så står man, du får en fin bro der. Men du bare står der og ser på den broa. Hva nytte har den da? Hvis du kan alt om kristendom, og bare mener mye om kristendom, men ikke går veien, da gjør du ikke det du er kalt til å gjøre. Jesus vil ha oss til et folk som går på veien og berger mennesker for himmelen. Og nå er det altså tid til å engasjere seg. Nå er det tid til å si, Jesus, her er jeg. Her er jeg. Der er åpne dører, og der er muligheter. Det er ikke sant det som blir sagt i dag, at folket vårt ikke ønsker å høre om Jesus. På vårt bedehus, der sto Leif Solheim og Arne Gunnarsen i 8 uker i høst. De sto der og vitnet om Jesus og bedehuset, et nytt bedehus som tar mye, mye, mye mer. Kanskje 2,5 ganger mer enn det som det var før. Og det var fullt hele tiden. Og der er altså så mange mennesker. Og jeg og Alfhild, kona mi, vi var sammen med en bibelkvinne som hjelper til at hun skal ha noe å leve av inne i St. Petersburg. Hun går på fengslene og går rundt omkring. Og vi var sammen med henne. Hun kom og møtte oss i St. Petersburg. Og vi gav henne det som vi hadde med til henne da. Og så hadde hun med seg en dame. Og denne dama, hun var for 7 dager siden kommet ut av fengselet. Og det var hennes 3. periode i fengsel. En flott dame. Jeg har bilder av henne. Og jeg fikk mail hos henne akkurat nå. Så går vi inn på McDonald's og skal spise om kvelden. Og vi sitter der ved bordet, så spør jeg denne dama. Du, hvordan har du det egentlig? Hva er ditt forhold til Jesus? Har du tenkt på at du skulle blitt en kristen? Du har noe tenkt, men det er noe blitt med tanken. Ja, men har ikke du lyst til å gå litt lengre nå? Og så gi livet ditt til Jesus da. Jo, det har jeg, sier hun. Og så der på McDonald's så fikk vi lov å be sammen. Og så etter hvert så sier denne dama, en nydelig dame, skjønner dere. Så sier hun, men jeg har ikke noe arbeid. Så spør jeg, får jeg lov å fortelle om dette her nå? Får jeg lov å legge ut bilder av deg og oss sammen på Facebook? Og så ber jeg folk å være med og be om at du må få et arbeid. Det må du bare gjøre, sier hun. Og vet dere, i dag skriver hun og sier, jeg har fått arbeid. Ja. Dere. Der er en Gud som lever, og som vi kan si slik som Bibelen sier, jeg er veien, utveien, løsningen, svaret. Han er det vi trenger. Vi trenger ikke lete andre plasser, men vi går til han. Og så får vi svaret. Gud velsigne dere, Herre. Takk at vi kan få lov å komme til deg med alle ting.
Och Jesus, så ser du här att vi tränger verkligen att komma in på vägen nu. Och Herre, så vet du att du har visst med det att vi ska vara med och synliggöra allt det du står för i det praktiska livet. Och nu må du, Jesus, hjälpa mig och alla oss andra så vi kan vara dina barn, slik som du önskar vi skulle vara det. Amen. Ja, Bjarte, vi håller klockan. Det var på sekunder och det. De som har lyst til det, da, de kan under denne sangen lovsynge vår Herre, den mektige konge med ære, få lov til å stå. Men det er bare hvis du vil.
dere har, for det godt å lovprise Herren Jesus. Takke han. Kanskje vi, hvis vi tenker oss om, når var de siste fødslene i din menighet? Når opplevde du i din krets, der du hører til, at det kom nye til tro? Gud vil at det skal komme nye til tro. Han vil fornye sitt folk. Og jeg spør her nå, om her er noen som ønsker å gi livet sitt til Jesus. Så vi gjør det veldig enkelt her nå. Her er tida og sånt må tilpasses. Og da gjør vi det sånn. Jeg spør to ting. Er her noen som vil bli frelst i dag? Som er her, og så sier Jesus, jeg er veien, løsningen for deg. Er du her, så rekker du din hånd opp, og så ber vi for deg om du er her. Om du er her som kjenner smerten her inne, fordi det skjer så lite av fødsler der du går, der du er, så rekker du også opp din hånd, og så er vi med i bønn, og så ber vi til Gud om at det må skje noe nytt imellom oss. Det må bli en forandring. Ja, hold din hånd opp, du som ønsker vi skal be for deg nå. Og så er du med i bønn, sant? Åpne ditt hjerte. Gud har skrudd opp alle kraner, det står det, dere. I den siste tid skal han utgyde sin ånd over alt kjød. Hold din hånd opp, og vi ber. Himmelske far, du ser nå alle de som rekker opp sine hender her i kveld. Nå vet du, far, om det som er bønneropet. Du vet om de, om er det noen som vil bli frelst, Herre. Takk at du ser, og du skriver navnet deres i boka hjemme hos deg, Herre. Og så skal du la dem få tro syndenes forlatelse, tilgivelse for alt det som er galt i livet, og har vært galt. Så ber vi, Herre, om vekkelse og liv over alle forsamlinger i landet vårt, Jesus. Vi ber, Herre, at alle som er her i dag må få lov å oppleve en berøring der vi kan gå med og bli altså noen som kan være med og bringe nye fødsler fram, Herre. At ikke vi blir slike som drar folk med i en kiste og dør sammen med barnet. Fordi vi har forkastet ditt ord, Herre. Nå ber vi om at du skal gripe inn i nåde. Velsign, frels, forny og skap, Herre, en ny gnist og en ny glød i våre hjerter. Så gjør du oss, Herre, så gjør du med oss det som du ser er rett. Og vi ber med profeten, Herre, du frelser meg, så blir jeg virkelig frelst. Amen. Ja, tusen takk, Steinar. Det tilbudet det gjelder også hvis du ikke har respondert og ønsker noen å snakke med, så det bare kommer frem hit etterpå. Så kan du ordne din sak med Gud, også her i kveld. Og det gjelder selvfølgelig også deg som ser på TV. Ja, vi nærmer oss slutten. Det vil si, det vet vi jo ikke helt. For nå skal vi gi Finn Jarle ordet. Men jeg skal rett og slett gjøre det. Finn Jarle og Anita kanskje. Og så kommer dere opp her, og så har dere noe på hjertet. Så velkommen opp skal dere være. Ja, vi skal få lov å ha en liten presentasjon her til slutt. Men det er jo klart at vi kan ikke se helt bort fra at Bjarte Ystebø ikke har profetisk gave. Han er jo pinsevenn. Så det kommer mye sannhet fra den leiren. Og vi må takke for blomster og for all den takken og støtten og varmen som de som har vært fremme her, og dere som sitter i forsamlingen, har vist oss i kveld, Anita og meg, som et ektepar som går litt i bresjen for Norge i dag. Og først og fremst så vil vi jo si det at vi vil sende all denne takken oppover til himmelens Gud, til Jesus. Det vi føler veldig sterkt, at der hemmeligheten ligger. Men vi må også få lov å takke noen medarbeidere. Vi har en fenomenal stab her, og vi ble jo druknet i blomster her.
Så dermed så talte Herren til oss, nå skal dere dele ut de blomstene videre til de som virkelig har gjort jobben. Så vær så god til disse medarbeiderne som har vært ute og kjøpt blomster, og som har gledet seg til dette øyeblikket her. De kan komme fram her. Dere må være raske. Vi kan ikke sitte der. Det må være samme tempo som når vi har deadline for avisen. De har bare klapp. Vi har et forrykende tempo hvert mandag. Og journalister og greier, vet du. Det er med et forrykende tempo. Dere aner ikke hvor fort det går når vi gir ut Norge i dag og gjør det klart for trykking. Så det går... Det er selvsagt mange flere vi har å takke, men dette er den delen av staben og journalistene som vi har her. Og de er altså en fenomenal gjeng, det må jeg si. Og de må alltid jobbe for to, fordi vi har et strategikonsept som heter underbemanning, for da kan vi få overskudd og betale regninger. Enkelt konsept. Og det er så masse, jeg skal ikke legge det til, men det finnes institusjoner i landet vårt som har kanskje litt overbemanning og ikke får noe gjort. Men vi har skrevet mye om det, vi skal ikke gå inn på det her nå, vi vil bare takke disse som jobber med underbemanning og får fantastiske ting gjort. Og det hadde ikke kommet ut avis uten disse her. Er det noen av de som har gått og gjemt seg? Så Anita, vi gir dem en rose hver. Og vet dere hva? Jeg har funnet ut noe nytt om den rosen der, for jeg har gledet meg et helt liv hver gang jeg har sett Jens Stoltenberg dele ut roser i valgkampen, og tenk, gå så heldig du er som får dele ut sånne roser til folk. Og så nå fikk jeg anledningen. Og det der er noe jeg har lengtet etter hele livet, og nå gir jeg til de som virkelig har fortjent det. Og så må jeg si en ting til, og det er at på Forumfakultetet så lærer vi så mye interessant. Det går liksom om morgenen med bønn, og så får man innsikt i samfunnsstruktur, teologi og åndskamp og Israel. Og der lærer vi mye om hvordan vårt land er dyppet i kristendom. Selv navnene våre er dyppet i kristendom. Hele vår økonomi kommer ut av Jesus og kristendom. Alt sammen, mye mer enn man vet. Hvordan, bare for å ta en test på dere her, jeg lærte dette av Bjørn Vestre, krefteksperten i Midt-Norge, som vet alt om Israel, og kan navnebakgrunnen i hebraisk for alle norske navn. Johannes har jo over 80 versjoner. En av versjonene bærer jo Siv Jensen. Det er en versjon av Johannes. Og Jens Stoltenberg, det er også en forkortelse av Johannes. Og vet du hva de to går rundt og vitner om hver eneste dag? Den ene som generalsekretær for NATO, og den andre som finansminister i Norge, med det navnet, de har ikke byttet navn, så jeg har sett. Vet du hva som er den hebraiske navnebakgrunnen for de to navnene som kommer fra Johannes? Bjørn Vestre, du kan si det høyt her i forsamlingen. Du må komme hit. Men ikke ta hele bakgrunnen, for det blir mye hebraisk for disse her i kveld. De må komme på forhånd. Bare ta enkelt og greit. Johannes, hva betyr ordet? Ja, Johannes, det er jo et gresk navn, men det er jo ikke det greske navnet som betyr noe, for det er jo transliterasjon fra det hebraiske navnet. Så det hebraiske navnet er Johanan eller Jehohanan. Og Jeho, det er de to første stavelsene i Israels Guds navn, Jehova. Ordet Hanan, det navnet har vi jo for eksempel i Anna, min mor, og det betyr nåde. Så Jens betyr, ja, Anita også, men Jens er en dansk kortform av Johannes, og det betyr Israels Gud er nådig. Ja. Takk skal du ha. Ikke det flott? Statsministeren og generalsekretæren i NATO, de går begge to rundt på grunn av at hele dette landet har vært dyppet i kristendom og Bibel, og forteller uten å helt være klar over det at Israels Gud er nådig.
Halleluja. Så, og vi skriver om denne realitet i Norge i dag, hvordan alt vi har, har sin basis i kristne røtter. Og Norge i dag, når vi har Kristus, da har vi frihet og velstand. Mister vi Kristus, da har vi bare kaos og nedgang. Så tusen, tusen takk til dere som gjør det mulig å gi ut Norge i dag. Det er jo ingen normale pressefolk eller redaktører som tror at vi gir ut alle de sidene ved hjelp av så få folk. Men det er jo på grunn av den enorme arbeidsmoralen og innsatsen til langt utover alle arbeidstider som er foreskrevet i alle regulativer. Så jeg hadde ikke stått her med en avis og kommet i trykken uten disse her. Det er i hvert fall sikkert. Tusen, tusen takk til staben og teamet. Altså, nå er jo ikke det alle som er oppe, så det føles litt sånn flaut når du sier disse tingene her. Og det er litt variabelt hvor mye vi er ansatt, vi som er. Men hvis dere ser på fremsiden av det jubileumsheftet, der er det litt flere, og der ser dere litt flere av de som er med i staben. Og tusen takk for blomsten. Så det var den første gruppen vi måtte takke med en blomst. Men hvordan i all verden har vi klart oss i 15 år uten uten normalt salgsapparat ved kontoret vårt? Hvordan har vi kunnet være opplagsvinneren år etter år etter år i den kristne nisjen? Og hvordan har vi kunnet være opplagsvinneren også i Hordaland i konkurranse med de ikke-kristne avisene i et stort avisfylke? Hvordan kunne det skje uten når vi måtte... Første året så steg vi til 10 000 abonnenter. Og vi måtte bare si at et litt mindre tall, for det var ingen som klarte å tro at vi hadde øket så mye. Og så var midlet oppbrukt, og så måtte vi sette i gang en restrukturering for at vi en gang i fremtiden skulle kunne bygge ut igjen det store salgsapparatet som vi hadde det første året. Og vi nærmer oss det tidspunktet der vi er kommet tilbake igjen i den salgsformen som vi var. Hvordan var det, Anita? 9800 abonnenter Etter ett år, akkurat. Og siden har vi steget mer og vært opplagsvinner i den kristne presse de fleste av disse årene, uten det salgsapparatet som vi hadde i starten, og så de andre regner med som en selvfølge. De får penger fra staten i milliontall for å ha det på plass. Hvordan kunne det skje? Det er jo dere som sitter her, alle som har hjulpet oss. Vi skulle ha troset til hver alle dere. Jeg har hørt så mange historier bare på denne generalforsamlingen om en leverer det til naboen. Hun leverer det til en annen. Alle er glad for avisen. Dette skjer over hele landet. En dame nede på Jæren ringte meg og sa jeg deler ut avisen til 50 husstander hver uke. Hun er virkelig gullgenerasjonen, men hun er mer superaktiv enn en 20-åring ennå. Jeg tror hun er nesten 90. Og det siste hun sa til meg før jeg gikk hit, det var dette. Jeg delte ut avisen min til noen her, holdt på i 2-3 uker. Og så ble han frelst, sa hun. Tusen, tusen takk til dere som ser på, som tilhører denne gruppen, og vi trenger flere sånne ambassadører. Dere er vårt salg. Og så, dere som sitter i salen, tusen, tusen takk. Her er mange sånne her. Og så har vi noen spesielle ting her. Det er noen som har vært predikanter i Norge og blant de fremste i landet. Alle de er ikke på dette møtet. Men i sine møter, helt siden vi startet, så har de anbefalt Norge i dag og gjort konkrete ting for at vi skulle få abonnenter. Så vi må få de også frem her og gi de av de som er her, det er ikke halvparten engang, av de store predikantene, og vi må få gi de en blomst også, for de har aldri fått betaling. De er ikke engang blitt spurt. De har bare gjort det, fordi Gud har minnet dem om at vi trenger en sannhetens røst i den norske presse som våger å ta den åndskampen.
og ikke rope om retrett ifra ja til livet, eller Israel, eller Guds syn på familie og ekteskap, og alle disse tingene der, der det alltid blir motstand, fordi at Gud, det er en fiende som står Guds verk imot. Og da er det godt at det står predikanter frem som tar et ansvar for åndskampen og fremmer kristen presse. Ja, da skal Kjell Fyrnes komme frem. Og så skal Steinar Harila komme frem. Og så skal Johannes Kringelbotten komme frem. Og så skal Sissi Kringelbotten komme frem. Og så skal Jan Ernst Gabrielsen komme frem. Trond Taula, er han her? Nei, det tror jeg ikke. Hvis han hadde vært her, skulle han komme frem. Frank Søgaard skal komme frem. Leif Inge Sandnes skal komme frem. Jan Hanvold skal selvsagt komme frem. Og så skal Mark Sartin komme frem. Harry Vik Andersen, han var her i går. Er han her nå? Nei. Ola Hals. Og vet du hva, jeg vil ha Bjørn Vestre også frem. Kom an. Det er helt sikkert noen vi har glemt da, men da skal dere vite at når vi ser dere så blir vi inderlig flau. Men det var noe de som vi kom på akkurat nå. Så hjertelig takk skal dere alle sammen ha, og nå skal dere få en liten oppmerksomhet. Altså, her ser dere hvordan det bare nåde å gi ut Norge i dag, fordi at når denne brigaden her har sine store møter og anbefaler Norge i dag, så er det ikke jeg som har vært så flink, men det er bare Gud som har gjort noe gjennom våre predikanter. Og jeg håper nå vår journalist får et bilde av meg sammen med hele denne Guds brigade i Norge, som har hjulpet alt Guds arbeid, og også har båret fram Norge i dag i hundrevis av møter. Det er så eventyrlig, og vi er så takknemlige. Og jeg må jo si det at er det noen som har fortjent den der Stoltenberg-rosen, så betyr at Israels Gud er nådig, så er det disse. Og da, Anita, skal du si noe spesielt? Ta den mikrofonen der. Nemlig til å promotere Norge i dag. For nå har jeg sammen med Finjal og Mark Sartin og Frode Andersen og sånn vært rundt på mange møter i Hordaland. Og i de møtene så har han, Mark, talt om tidens tegn. Og det har vært spennende, og det har vært mange småmøter på mange bedehus, og det er det vi vil ha. Og på gangen etterpå så har jeg gjort det som jeg alltid gjør, nemlig til å si at har du Norge i dag? Holder du Norge i dag? Og av og til så er det noen som ikke kommer så langt i livet. Så var det en dame som jeg prøvde, og hun var en bønnekvinne, og jeg sa at du bør jo holde Norge i dag. Nei, hun hadde nok med Bibel. Hun hadde nok med Bibel, sa hun. Ja, men så sier jeg, du kan kanskje få noen aha-opplevelser når du leser Norge i dag, og så sammenligner med det som Bibelen sier, så kanskje at du skulle holde Norge i dag. Nei, og hun var ikke redde til det. Og så ringte hun meg dagen etterpå, og så sa hun, Gud har talt til meg. Norge i dag er et bolverk imot den desinformasjonen som media er. Og jeg deltar jo i dette media, og nå må jeg ha bolverket også, sa hun. Ja, og vet du hva? Jeg tror hun har rett. For det
det er en enorm desinformasjon som er ute i denne medieverdenen. Og vi blir alle påvirket. Og hvis vi ikke aktivt prøver å finne motinformasjon til den desinformasjonen som foregår, så har vi ikke sjanse. Ikke jeg, ikke du, ingen. Så Norge i dag er et bollverk. Hun hadde rett. Hun har ringt en gang til og sagt at dette ligger meg virkelig på hjertet. Etter mer å søke Gud, etter mer blir oppmerksom på det. Takk for at dere alle sammen har hjulpet å bringe dette bollverket ut til folket. Og takk til dere som gjør det. Og er det noen som ikke har Norge i dag, så har du sjansen her. Takk for at dere er på møte. Takk for at dere er med og feirer vår tirsdag. Vi har aldri trodd at vi skulle bli tatt fram. Og de som ser på TV, hva gjør de? De ringer. Du kan telefonnummeret. 55 92 29 00. Ja, spesielt på dagtid. Og da får de jubileumstilbudet vårt. 5 uker gratis. Ja. Og full adgang til all sommerdekningen, og god tid til å tenke over tilbudet. I Jesu navn. Takk for i dag, og nå er det stand ute på gangen, for de som ikke er på TV. Men det er en liten ting mens disse går ned. Vi skal få fram 3 gutter her, som har vært ute på Sartor Senter. Og dere er sikkert interessert i å høre hvordan det gikk. I morgen er det Bergen by på 3 steder, den blå steinen, Torgallmenningen, festplassen. Dere må komme tett til meg, og dere må ikke stå og se noe og skue ut over forsamlingen, selv om det kan være fristende når dere er kommet på en sånn sentral sted. Altså, hva skjedde, Daniel? Var det noen som kom til meetup i kveld? Så det var et utrolig spennende meetup der ved Sartor-senteret. Vi bare kom dit, og plutselig så ungdommene leve, de strømmet til, og det ble en slags oppstandelse der ved kjøpesenteret. Og der og da sto vi, delte Guds ord, Levi delte Guds ord, og det var utrolig herlig å se responsen, og bare se oppmerksomheten deres, hvordan de bare følte med. Og andre ungdommer får inn og hentet flere av sine venner til å komme, og der sto vi og delte evangeliet om himmelen, om helvete, om Jesus, om frelseren. Og vi ba for dem, og det var fantastisk, og vi hadde frelsesinnbydelse, og det var veldig sterk respons, og utrolig sterkt. Det er mange som har spurt meg under møtet, hvem blir det av alle de unge, skaren av unge på våre Israelsmøter og andre møter? Og det er jo det vi har tenkt på til denne generalforsamlingen her. Her er svaret. Hva sier du, Levi? Var det noen som blir frelst i kveld? Wow, det er mange som blir frelst hver gang. Ja. I kveld, jeg tenkte bare rundt 50-60 ungdommer ropte på Jesus og ble frelst i dag. Amen. Og det er herlig. En forløsning av Guds kraft og Guds herlighet. Vi merket og så på dem at de var virkelig touchet av Gud. Halleluja. Fylt på den hellige ånd. Og bror Haddal her var veldig ivrig på å møte en og en av dem og be for dem, vet du. Så de kjente virkelig Guds kraft. Og det er så godt. Når du får en berøring med den hellige ånd, så har jeg fornøyd. Halleluja. Og disse guttene her, de har også de samme planer som oss. Når forum åpnes, så det blir den største fest som vi har hatt etter mange prøvelser som vi har vært igjennom i august en gang. Så kommer det også litt senere et folkemøte. Og vi ser ikke bort ifra at vi skal ha det call i forum. Og samle 1400 ungdommer der, fra alle kanter av landet. Så det skal bli ungdom i skarer, invitert til Jesus vekkelse både i Bergen og i Norge når vi sammen med Jan Hanvold satt Gud i din by også får lov å drive nordisk vekkelses- og Israelsenter ut ifra forum. Frode, du har jo en plan der. Kan du si det på et sekund? Bergen skal bli frelst. Det er hele planen. Når jeg så det som skjedde på Sartor, det må jeg ta. Så ja, når jeg fikk se så mange ungdommer be frelsesbønnen, pluss at jeg så voksne mennesker som gjemte seg bak muren og ba frelsesbønnen. Det var ikke bare ungdommer her, skjønner du. Det var masse voksne mennesker som ba frelsesbønnen, som jeg hørte. Ja, da avslutter vi her fra studio her på Bildøy, sammen med da Kjell Furnes og da Steinar Harilla, som har preket. Takk for ordet dere brakte i kveld, kjære brødre.
Og hva har da dette med Norge i dag betydd, Kjell, for deg? Hvorfor? Hvorfor sto du opp og så støtta dette prosjektet i sin tid? Nei, det var flere grunner, men hovedgrunnen var at jeg gjerne ville beholde Finn Jarle Sæve som viktig person i norsk liv. Ja. Og at han fikk prosjektet på sitt far. Det er topp. Ja, og da ble det kanskje litt storm også for ditt vedkommende, da du støtta Finn Jarle Sæve. Ja, det kan man si, da, men det tålte vi godt. Det tok du godt. Aktiv politiker og vant med å få en litt sånn skubb av til, kanskje. Det er topp, som politiker, ja. Ja, Steinar Harild, du var jo første styreformann her i da Norge i dag. Så hva var det som gjorde at du sto og backet opp da det nye prosjektet med Norge i dag for 20 år siden? Nei, jeg mente det at det var en nisje som vi ville ikke måtte miste, og den var Finn Jarle en bære for. Og han, for meg, jeg har kjent han lenge, og for meg så har det vært veldig trygt å være klar over hans bibeltillit, der han ikke kompromisser. Har han en glad måte og en positiv måte å bære det fram på. Og det har noe av det som jeg synes var viktig å ta vare på. Ja. Hva mener du, Kjell Furne, som tidligere politiker og også forkynner? Hva er den største utfordringen som vi har her i Norge i dag når det gjelder da kristenheten? Største utfordringen det er å gå på bibelsynet. For hvis ikke vi holder fast på en hel bibel og forkynner en hel bibel, så smuldrer det opp for oss hele både kristenliv og samfunnsliv, og i dag er det slik at det smuldrer opp mange ting, både i samfunnsliv og i kirkeliv og sånt, så det er ikke noe som er fast og trygt lenger. Og der er da Guds ord det vesentlige. Hvis vi greier å gjenreise respekten for Bibelen, så er det enda mulighet for folket vårt. Ja, Steinar, hva opplever du? Du reiser jo i Russland, og du ser den russiske stat. Den vil jo ha Gud inn i samfunnet og sende barna på søndagsskole for å lære om de kristne verdiene. Så hva er da forskjellen? Det er veldig stor forskjell, for de har jo nå også innført obligatorisk kristendomsundervisning i skolene, mens vi tar det bort. Og de sier til meg at de ønsker ikke å bli smittet av vestlig frafall. Dere går bort fra kristendommen, mens vi går imot og tar imot kristendommen. Vi ønsker at det skal være bærende i samfunnet. Det sier de, og det er sånn de opplever det. Og jeg opplever det veldig godt å se at det er en utrolig åpenhet for evangeliet. Og skal jeg ta et eksempel? I et fengsel, vi skulle begynne møte med fangene, så kommer der inn en oberst og gjør sånn, og jeg trodde nå er det alvorlige ting på gang. Så sier han, fangene må sitte ned, og du, Steinar, må komme til kommandanten. Og vi gikk dit, og da sitter det fullt av offiserene med sine uniformer og hua på hodet, og satt der og ventet på meg, og så lurte jeg på, hva er dette for noe? Så sier han som var leder der, så sier han, du kan ikke begynne møte med fangene før du ber for oss, for vi og vi blir frelst. Og da var det ikke jeg som spurte om det, men de sendte bud. Det er jo helt fantastisk. Det er en annen verden. Ja, det er en annen verden. Og det er høy og lav. Det er høy og lav. Ja, må vi samle Guds folk her til forbønn for nettopp dette tilbake til de gamle stiene som,
som du prekar om I kväll, Kjell Furnes? Ja, alltså det är något väldigt viktigt idag och det vi prövar att ta vara på det vårt andagsliv hemma. Och det är att vi måste få en bibel- och bönneväckelse bland Guds folk I Norge. Mm. Att också de kristna samlas till bön I fällskap I en rum. Ja. Och att bibeln vart brukt och förkynt och lärt. Och det, jag tror att det där ligger något väldigt viktigt för oss idag. Mm. Väldigt viktigt. Ja. Och jag menar ju det att menigheten, det naturliga är att det sker nya födslar. Mm. Och det sker visst vi kommer I ett rätt förhåll, men visst vi har mistat ämnen till att föle kriser och känna på kriser och inte upplever att den situation vi lever I Norge idag, inte det skapar alltså verklig kris och nödrop I våra hjärter. För det står kall på mig på nödens dag och jag ska utfri dig och du ska prisa mig. Så visst vi har nöd och roper till Gud så vill han svara visst vi öppnar hjärtena våra. Tusen tack för att dere var med här och för den insatsen dere har gjort för Norge idag och att det är ett bolverk emot då ugudlighet. Ja. För vi går. Jag hoppas innerligt att alla de som nu ser på känner sin besökelsestid att vi kan samla oss om en av vi som vill väckelse, som vill främja Guds rike och detta må vi samlar vi oss så blir vi starka. Det är sant. då fick du det sista ordet här. Så vi tackar för oss här från Bildøy idag.